Insane loop. Oh, baby, vi jo live. Ja. Og du, se på den flotte grafikken på AMQ Kingdom-streamen. Faen, nå er det KR. Hvor kommer det fra? Er det fra deg? Her får du deg. Ja, det kommer fra meg. Ja, du har på streamen, du. Nei, jo. Så klart hører du meg dobbelt. Hvis du kan... altså, du pleier å ha en veldig funky mikrofon setup. Ja. Skal du skru på kamera eller sånt? Var det sånn det var? Jeg tror ikke han har satt opp. Jeg tror ikke det satt opp for cams. Ja, det må improviseres i så fall, kanskje. Men jeg kan jo sånn... Sjekk den stolen her. Den henger. Ja. Det er hengestolen. Damn, for en... Den er crazy, dude. Mikrofon setup. Holy. Ja, hele greia er... Jeg er inne i mikrofonen, dude. Ja, det ser jeg jo. Det ser jeg jo! Har du kanskje noen av de soundbitene klare, eller? Det hadde vært jævlig bra. Det hadde vært jævlig bra. Vi får se hva jeg får til. Rekker du det litt sånn kjapt? Hva trenger vi? 1,2 kilo! det hadde vært gøy. Men jeg kan... Hvis jeg gjør det jeg tenker å gjøre, så kan det kanskje gå til helvete. Så det ikke vi tør å gjøre det. Jeg kan rute... Men du har noen... Rett inn i mikrofonen min. Men du har noen effekter når jeg sier Captain Falcon. Åja, du mener effekter? La meg se hva jeg har. Jo, jeg har denne. Ok, la oss prøve en. Ok. Meta Knight! Jeg husker ikke hva den var, bro. Det burde si fight me. Jeg prøver igjen til da. Meta Knight! Fight me. Perfekt. Jeg er best på Falcon, men jeg føler jeg må spare den litt. Ja, den kommer i klimakset. Ja, jeg må se litt Mahjong først. Ja. Vent, vi må... Åja, faen. Ja, faen, du har den der også, ja. Se der, ja. Vent. Now we're thinking with portals. Jeg synes jeg så faen i et øyeblikk der, og jeg er litt skuffet. Se her, ja, spillestil. Ja, fordi finalistene er jo Rezruel, Bkack, Mixtape og Foran. Alle er fra Karmøy. Er ikke det crazy? Hva er det de har i vannet der borte? Det er noen spesielle saker der, ass. Det. Har vi en fin statpage? Ja. Her har vi Mixtape, da. 78 attack. Ja, dette er en offensiv spiller, Mixtape. Ja, ja. Han sparer ikke på kruttet når han spiller Mahjong. Ja, det er litt special defense, da. Ja. Så Bkack, han kan vi forvente kommer til å være jævlig heldig. Ja, visst. Det kan den fjerde plassen ha, plasseringen. Ja, oi, hva er dette? Dette er en safe spiller. Som en tank. Han bare venter til han får det perfekte kortet. Det er basically den gjør. Og så får han the all-arounder. Dette er det jeg liker å se. Og se på yrket hans, pizza-anmelder. Ja, hvis dere har vært på Twitter, så har dere kanskje sett disse flotte pizza-reviewene hans. Mens Mixtape, yrket som arbeidsløs. Hvem vet, kanskje etter denne turneringen, hvis han vinner. Mm-hmm. Sponsert i Mahjong. Ja, you know. Men Bkack er jo allerede Mahjong-spiller, som du kan se. Gambler. Ja, visst. 6 måneder siden, ja. Dette her er jo folk som har plukket opp spillet ganske kjapt. Ja, disse har spilt hele livet sitt. Herregud. Startet å spille Pandemic. Jeg lurer på om han misforstod spørsmålet. Jeg skjønner. Hvem vet, kanskje han misforstod? Kanskje du bare, hva startet han å spille? Jo, han startet å spille Pandemic-brettspillet, som jeg også har spilt. Det er ganske gøy. Men betyr det at... Oi! Ok. Men betyr det at Mixtape er den ferskeste spilleren her, når det kommer til Mahjong? Er det det? Ja, vi kan se 6 måneder siden på Bkack. Ja, Mixtape hadde 4. Og Rez hadde spilt siden Pandemic, og det er jo en stund siden. Det er jo... Nå begynte den. Ja. Herregud. Nei, det føles som i går, men jo nå. Det føles som det er lenge siden, men også ikke lenge siden i det hele tatt. Ja. Så her er midten av januar. Ja. Og som sagt, vi har jo egentlig ikke peiling på hva som foregår her. Men vi ser at Foran og Mixtape, de kommer fra Winners.
Og Bkack og Rezruel kom fra Losers. Riktig. Og jeg er ikke helt sikker på hvordan det funker setupet. Er det dobbelt elim? Eller det er førstemann til kanskje 3 seire? 5 seire? Og så er de på det de winners. Det har vært dobbelt elim. Men ja. Det har vært noen runder hvor 2 går videre, og jeg tror det var 1 runde i Losers hvor bare 1 gikk videre. Jo, men jeg bare tenker siden nå er jo 2 stykker fra Winners i Grand Finals, og 2 kom fra Losers. Ja, og, formatet sånn. Blir da at de som kommer fra Losers, de er nødt til å vinne 2 runder for å vinne Grand. Så de er nødt til å resette, basically. Og kan du forklare til oss hva en runde i Mahjong er? Spiller vi 1 runde som South, Martin? 2 wins. 2 wins? Ja, men ja, 2 wins, ja. Så 2 wins er 1 runde? Nei, 1 runde er 1 win. Og det er 1 win, det er 4 runder rundt bordet, for alle skal være dealer 1 gang når man går rundt bordet. Og så er det alltid East som er dealer. Så alle Jonas, blir East. Hvor mye forstår du av dette her? Jeg trodde du sa win, men du sier wind. Wind. Okay. Ja, det er en seteposisjon, liksom. Så den som sitter lengst nord, han er jo North Wind. Da. Kommer inn til å kaste terminologi på oss, som gir mening, for vi er ekspertene, og det er derfor vi har blitt valgt til å kommentere denne riktig. Fantastiske turneringen. Ja, altså, Bollefar sier jo at det er 3 fra Karmøy, og Splart fikk en feil, det er 4 fra Karmøy. Riktig. Stemmer. Det er sånn det funker. Jeg ser hvor mye poeng Bkack har da. 54.400. Ja, du, Bkack, det er ikke noe kødd med han også. Han kjører hardt. Ja, eller er det sånn golf at du helst ikke vil ha så mye poeng? Jeg tror høyt poeng er bra. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det. Høyt poeng er bra. Som okay, sagt, Jonas, kan du fortelle meg hvor mye du kan om Mahjong? Jeg lagde en bruker i går, så jeg vet nok, tror jeg. Var det en syk tilfellighet? Jeg gjorde nøyaktig det samme. Jeg har Rez og Bkack som venner. Det der, ja. Men jeg vet ikke om Jonas kan gjøre det samme. Hvem skal jeg watche det? Bkack eller Rez, eller... Og, hva sier? Bkack er også kjent som Sondre eller Sonmo, så... Ja, okay. Rez, tror jeg, Rez, det sier seg selv. Jeg trykker watch, og så står det jeg må vente 130 sekunder, og så... Ja, det er ikke sant. Og nå har vi 15 seere. Dette er jo fantastisk. Men nå, jeg synes vi trenger fler, så kan ikke vi få litt mer signal boosting på Twitter og Smash Norge? Dette er jo en stor begivenhet. En liten at everyone i Smash Norge har gjort godt nå. Ja, kan ikke styrelederen gjøre det? Ja. Jeg føler at dette er en veldig passende oppgave for styrelederen i Smash Norge. Den nylig valgte Misfire Martin. Martin Nilsen, J. Martin. Foran mann. Oi. Åh, jeg får litt mer statser, ja. Han kom inn og sa noe, men jeg hørte ikke helt hva han sa. Jeg tror ikke han var helt fornøyd med at jeg ba han gjøre det. Men ja, som William, a.k.a. Koji SSB, påpeker, sykt at Smash Norge ikke retweeter dette. Det er sant. True. Vi bytta nylig passord på Twitter-brukeren, så jeg har ikke tilgang til å retweete akkurat nå. Ellers hadde jeg fort gjort det. Det står favoritt Yaku. Hva er Yaku for noe? Skal vi egentlig spørre om dette? Eller skal vi finne ut av det på egen hånd? Ja, vi kan lage noen teorier da. Hva tror du Yaku er for noe? Jeg tror det er en... Bare basert på alt det disse tullingene skriver, disse fantastiske championene skriver, så er det en måte å få poeng på. Det er min teori. En strategi, liksom? Ja, basically et play, da. Sånn som i poker, å få 4 of a kind, fullt hus, ikke sant? Oh. Jeg tror det er noe sånt.
Men jeg er ikke sikker. No Yakura. Hva er det? Er det sånn? Hvem sier det da? Kan ikke du fortelle meg hva det er? Jeg mistenker det betyr at han bare improviserer. Han har ingen strategi, ja. Liksom, skjønner jeg da. Han bare vinner. Ja. Ingen kombinasjon. No gimmicks, all fundies. Ja, man. Bare straight hits. Ja, det er det jeg liker med. Jeg kan respektere det. Hva er den emoten i chatten? Se her, ja. Så vi spiller på Mahjong Soul, forresten. Oi, og Rezi begynte, tror jeg. Nei. Nei, de starter nord. Ja, visst. Oi. Ja, ok, for det er nord, ja. Ja, så... Oi, faen, det går fort. Så kaller meg Mahjong, det er foran. Riktig. Og Rezi er Rezruel, Sonmo er Bkack, og L-Mixtape er L-Mixtape. Og jeg vet ikke helt, vi har aldri gjort dette før, men som du kan se, Mixtape. Tiden går ned da. Ja, tiden går ned, og Mixtape har to like ute. Så, oi, pånn! Oi! Og det pånna! Å fy faen, jeg vet ikke hva. Bare ned på skrå på siden. Det er sykt. Men, oi, der foran kom med... Nei, de er ikke helt like, sånn du kan se der. Det er litt forskjellig tall. Ja, kanskje sånn konge og dronning. Det er nesten like. Ja, kanskje det. Men det er billedkort. Damn. Oi, en så, E. Oi. Hva kan det bety? Og nå, Rezi henger litt etter, fordi... Du, Rezi har bare tre ute. Jeg skjønner ikke... Herregud, og der kom den fjerde. Å, det er bra. Oh, for, det virker som de får mer poeng av å være kjapp. Skjønner jeg da? Ja, mulig. Jeg føler de hadde tenkt litt lenger. Det står noe rart på midten der, og det står... Oi! Oi! Hva skjedde der? Jeg vet ikke, men de drar og trykker på bordet som om det liksom... Ja, kanskje sånn bank i bordet. Lynsjakk, kanskje? Sånn... Oi, ja. Jeg vet ikke. Kanskje de har sånn winning play, og nå må du stoppe de. Og nå... Og nå ronnet... Oi, det lynet ned, og pass på, det er uvær. Oi! Hva skjedde? Herregud. Hva i alle dager? 47? Er dette en Yaku? Oi. Dude, Bkack ble knust foran... Herregud. Foran med første playet knuser Bkack. For en sterk begynnelse her, da. Ja. Og jeg, på streamen er det nok... litt mer variert, men jeg fant akkurat ut at vi kan endre perspektiv. Fordi nå har jeg sett på Sonmo sine brikker hele tiden. Men hvis du trykker på dem, så kan du se på hva du driver med. Tror jeg. Ja, jeg prøver. Nei, ja. Ja, visst. Så hvis du går på Rezi, ja, så kan du se at han har... Åh, dude, han har to bambussamlinger. Som det står 6 på. Med 6 stykker per. Ja, dude, det må være crazy. Men han har en 9-er også, da. Jo. Ja, den glinser. Ja, den glinser, og den er viktig. Det er glins, det er en Pokemon-kort. Det er ikke kødd, det, ass. Så med en gang, han sparer på den. Når han spiller den, da er det over. Da gjør han comebacket, for nå er det vel foran som leder. Ja, men det går latt eller fort der. Se på. Nei, ponna det. Ponna. Som du ser, han la masse. Ja, det betyr at det har blitt lagt brikker oppe i hjørnet der. Tre dobbelt VH-er. Så det er who, where og what. Oh. Og det der, at det er Bkack. Han skal gjøre comeback. Pann tilbake? Oi, mixeren svarer. Bkack og Mixtape, de er litt sånn package deal. De spiller veldig likt. Det er derfor de også teamer i doubles. Riktig, det er så kjekt den sin gang. Den prøver. Det er farlig brikke. Hva skal Rez gjøre? Han tenker litt der. Han spiller nieren. Nei, han spiller... Nei, han sparer på den. Det er nåde støte. Oi. Hva er det som foregår? Sjekk alle bambustene som er mixtape par her. Oi. Skal reseren chi? Jo! Han chi, og du! Shoutouts til Joakim! Det kommer ut fra ingen steder, bro. Fy flate, altså. Nå er det jævlig tight. Første runde, da var det bare all foran, men nå spiller alle sammen. Faktisk, nå er det foran som henger litt etter, fordi foran har ingenting på hjørnet sitt. Se på mixtape, han bygger sin andre rad bakover der. Jo. Det kan det mulig være bra. Nå. Og den ene glinser, så er ikke, den er farlig. Ja, det var litt sånn den vi så på i H1 til Rezi, right? Kanskje vi får se den snart.
Jeg må faktisk bytte til Mixtape sitt perspektiv for å se hva han driver og brygger. Ja. Oh, han har veldig mange par. Ja, så, det er jo en god ting, sant? Ja, jeg tror det også. To par, det er bra i poker. Ja, jeg ser på. Han har til og med den firedoble bambusrøret. Ja, ja, ja. To av de. Det er ikke like bra som Red sin. Oi, oi, oi! Jeg tror det er over, ass. Jeg tror Foran, det er derfor Foran virket som han har hengt litt etter. Han har bare spart seg. Der kom det. Ja, spart på Richie igjen. Ja. Det er ikke kødd også. Richie, det er make or break. Og enda en G. Shoutouts til Joakim. Hvem er? Andre til nå. Og som du kan se på Bkack sin, så er det to toere over hverandre. Ut på brett. Ja, visst. Det er, han har spart det for å bygge i høyden, og det er sånn det gjøres. Kjekt, det her er dobbelt R. Dobbelt, jo! Det står for Rezruel. Dobbel R for Rezruel. Ja, he's crazy. For du er toppnivå, altså. Du kan merke at sånn, første runden, det tok litt tid, nei, det tok ikke lang tid, fordi de var litt sånn der, de var litt rustende, de hadde ikke helt kommet inn i finalemodus, så det var veldig fort for Foran å sweepe, men nå har vi spilt lenge. Ja. Og vi ser at Resi har to kort i glins, eller to brikker i glins. Kan jeg bare påpeke at Foran har lagt en av sine brikker sidelengs? Er det med vilje, må tro? Ja, det er defense position utifra Yu-Gi-Oh-regler, så det må jo være bra. Ja, bambus i defense. Kanskje han spiller defensivt, fordi han venter på det fantastiske trekket han trenger. Men ja. Nå begynner Mixtape å nærme seg sin tredje rad. Å, herregud. Jeg kan ikke tro det jeg ser, Astrid. Det er ikke heller, altså. Dette er helt sykt. Ja, ja, jeg helt ærlig, jeg har aldri sett dette her før. Ja, liksom, jeg trodde vi ville se noe vi er, posisjoner vi har studert opp til nå. Ja, ikke sant? Men, oi, chief. Oi, pon! Å, det er dobbelt pon! Oi! Reser noe pon av to. Den er stekket opp på siden. Stand back, Jonas. I'm gonna pon! Pon! Ron! Oi. Nei! Å, er det mulig? Å, nei, igjen! Foran er crazy, dude! Hidden door, han spilte safe. Dude, defensive position, det er sånn det gjøres. Å, han tar alle penger fra andreplassen, setter Reser ned på siste, og øker ledelsen sin, dude, Foran. Herregud. Reverse Robin Hood? Ja, han crazy. Han crazy. Han crazy. Ta for de fattige og gir til de rike. Det verste jeg har sett. Sjekk den ledelsen av 35k. Han leder med 10.000 poeng over Mixtape på andre plass. Hva de kaller han for noe, Astrid? De kaller han Mahjong, dude. De kaller han Mahjong. Det er han er født for det spillet. Men kan jeg bare si at Mixtape har jævlig mye bambus på hånda si akkurat nå. Hva synes du om det egentlig? Du, jeg synes det er veldig greit. Han, ikke bare er dette et toppnivåspill i Mahjong, men det er også et politisk trekk. Han viser at han står med pandaene. Han støtter at pandaer skal leve. Ja, er det der pan kommer fra, tror du? At det er referanse det, til? Ja, det er jo det. Ja, visst er det det. Ja, vi vet det. Ja, det men, det. Men de starter aggressivt med bare bambus right out the gate på bordet. Ja, men Mixtape bare på bambusen. Jeg tror bare det til late game. Ja, jeg tror kanskje det er også. Jeg ser på Resi. Ai. Tenk litt motsatt strategi her, det er interessant å se. Ja, det er veldig kult. Oi, pawn-sjanse. No way. Ah. Det vil ikke funke. Han sparer. Ja. Jo, nei, der kom det. Der, ja. Se på den stacken, man. Se på de dobbeltvenner. He keeps winning. Bkack. All these W's. Han stekker det. Ja. La oss se her da. Og er det noen mulighet? Tar han. Skip. Å, chi! Det var sykt. Rett og slett. Jeg vet ikke om jeg har kamera på nå, men det er gåsud. For faen. Jeg har allerede tatt av meg genseren, dude. Ja, fy. Det går litt for hett for seg her. En 8? Var ikke glins? La oss se. Litt betenkningstid der. Ja, tenkte litt. Vi ser vanligvis ikke Mixtape nøl i de situasjonene. Nei, jeg tror han er litt sånn tiltet av foran sine moves. Oi. Å, det er en ski. Stek de opp. Han fikk 5, 6 og 7. Og som du kan se på bordet, så står det 2 og 3. Se på det der.
Men det er masse brikker på Sonmo sin side. Ja, men Jonas, jeg begynner å innse noe. Ja. Jeg begynner å tro at det ut på bordet, det discards. Jeg begynner å få en følelse. Nei, du, sorry. Det discard for deg selv, men de andre kan bruke det. Så strategien å legge ut noe de andre ikke vil ha, men du også ikke vil ha. Ah. Jeg tror det strategien, eller kanskje ikke. Hva vet jeg? Jeg bare en snakkende bit av planke. Wolf. La oss se da. Oh, GG. Åh, en G. Igjen. Åh, nei, men han tar den. Oi. Stjeler alle GG'ene. Herregud, 3G'er. How can one man be this good? Herregud. Han smiksa han, rett og slett. Smiksa han helt. This guy is fucking good. Oi. Åh, de bambusene er 9 stykk. Med rød i midten. Det er sjelden bambus. Det er shiny. Oi, ja. Ponsjanse for Rez. Og han ponner. Åh, herregud. Åh, dude. Men, se på Bkack, though. Se på alle de brikkene. Men nå må jeg egentlig, vi bør egentlig ta en titt på Foran, fordi han jo så langt lederen av dette gamet. Ja, la oss ta en titt på hva han har. Og akkurat som forrige runde. Akkurat når vi sier det. Akkurat som på den forrige runde, så har han tatt det litt mer med ro. Oi. Ron, bro. Hvordan gjør han det? White Dragon. Han gæren. Dragon. Det det faen meg sykt. Jeg har ikke sett på maken. Og da tar poenget fra overkjøring, du. Han har nesten like mye som de tre andre sammenlagt. Det er ikke mulig. 41k! Du vet, hvis jeg var de andre nå, så hadde vi... Jeg tror vi hadde begynt å samarbeide litt. Ja, det her man begynner å tenke, liksom, det viktig at jeg kommer foran de andre, eller er det mer viktig at vi tar ned den soleklare? Noen ganger må noen jekkes ned, ikke sant, Martin? Han er ikke Jesus. Voice, men han hører på stream. Jeg har hørt om en strategi opp igjennom turneringen av det litt research jeg har gjort. Og ja. Det er at det er en strategi å bare la vinneren gjøre sitt. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Liksom, de kan herje, men jeg skal i hvert fall ikke tape. Right? Jeg skal være topp 2. Men det sånn holder i en grand finals. Ikke sant? Det var greit nok resten av turneringen, men her er det jo bare førsteplass som gjelder. Eller det tenker i hvert fall jeg er mentaliteten i disse 4 spillerne. De er alle sultne på seier. Og vi kan si at Foran er ute for blod. Bare se på den scoren der. Herregud. Det er faktisk litt farlig. Jeg tror, siden de går jo de går med klokka, nei, mot klokka. Oi. Eller gjør de det? Damn. Oi, kom sjanse på Foran. Så tidlig inn i gamet. Han gjør det ikke. Nei. Han sparer. Ja, men det har vi sett fra Foran allerede, at han holder seg tilbake og venter på det ene store play som avslutter alt. Men han har en enere glins. Han har et S. Ja, det er et S i ærme, ja. Ja. Jeg lurer på hva glins betyr. Du ser at Mixtape, han bare kjører på. Foran sparer det, men Mixtape, han ponner. Han bare ponner over hele bordet, hele tiden. Det er faen jeg vilt å se på. Oi. Som sagt, jeg sa det tidligere, Bkack og Mixtape, cut from the same cloth, de spiller veldig likt. Bare se på det spillet. Ok. Litt betekningstid for Rezzy. Ja. Jeg tror Rez er vel den som har tatt det mest med ro. Og jeg tror, hvis jeg husker riktig, var det passet med statsene. Han hadde vel høyest defense stat. Ja, lav speed, riktig. Ja. Så det passer jo med det vi har sett. Hva har vi her? Vi så hvordan de G'ene snudde game forrige, forrige runde. Og her har vi en på bordet allerede. Vi har 2 av de på bordet. Vi har 3 av de på bordet. Å fy faen. Oi. Men hvis du kan se både Mixtape... Richie! Det er rått å se på. Det er fantastisk hver gang. Det er det handler om. Ja, det er faktisk det. Men du kan se at både Bkack og Mixtape begynner å få litt få brikker. Ja, de har jo vært veldig sånn aggressive med å ponne og ronne. Oi. Ron? Så er det faktisk... Rezzeren slår tilbake. Men det går utover Bkack. Det gjør faktisk det? Ja, for det var Bkack som fikk lyne. Ja, se her. Og det har bare gjort ledelsen
til foran større, fordi nå ble to andreplassen jakka ned. Han jakka ned. Det er helt sykt å se på. Det er som Mario Kart, dude. Det er som Mario Kart foran på første, og så har du bare røbla på andre og underover, så bare treffer hverandre. Hvor den rubberbandingen vi ser i Mario Kart? Hvor det blå skallet? Ja, det det, vet du. Kanskje foran bare har superhorn? Jeg føler det. Liksom, vi har sagt at han litt passiv, så han samler på de bambusrørene og bruker det ikke aggressivt som han pleide. Kanskje han bare holder et bananskall bak seg, liksom. Prøver å spille defense. Og dude, jeg tror jeg skjønner hvorfor han har gjort det. Hvis du ser på foran, han har 1, 2, 4, 5, 6. Han trenger bare treeren nå. Du har faktisk rett. Ja, det er mer enn straight. Det er big straight. For det er 6 stykker, ikke 5. Så hvis han får tak i den treeren, da tror jeg det er over. Det kan faktisk hende. Og det... Jeg ser også på statsene til resten at løkken er nesten helt makset ut. Ja. Det er helt vilt å se på. Han fikk jo bra forrige runde, men har han liksom kjørt litt for fort? Ja. Han har to dobbeltver, da. Ja, skal ikke... you know, det er skal ikke noe kønn. Tross alt, er jo mixet på dobbeltver siden av bordet. Jeg tror det har betydning. Det var ingen G fra mixeren. Interessant. Åh. Og jeg sa at foran hadde bra, men hvis du ser på mixtape, så ser du at han driver og brygger på noe straights. Han også, big litt straights, faktisk. Litt nyere glens, ja. Vi så hva han fikk til tidligere. Ja, ja, ja. Oi. Mulighet? Ah, ok. Double N. Han har to glinsene nyere. Herregud. Kan det bety? Skal mixtape bare gjøre comeback nå? Han vel aldri gjort en comeback her, nei. Altså, mixtape slår meg som en Captain Falcon main. Riktig. De går for det. Ja. Oi, Pond! GG! Triple Master G. G's fra Bkack. Åh! Se på det da. Nå er det masse bambus her, ja. Blir kvittig. Åh, du, det er straight. For han kan straighte, du. Åh, han gjorde det! Åh, du kåler det! Jeg kåler det, ass! Men han tok en liten en. Han tok ikke full. Jeg tror han manglet treeren. Jeg tror hvis han hadde treeren, så hadde det vært mega straight. Mega Richie. Ja. Kanskje det er det som er Richie? Kanskje 1-7 er Richie? Ja. Ja, men se på line-upet til mixtape her, ass. Han har jo nesten hele line fra 1-9. Ja, han trenger bare, han liksom bare trenger det ene kortet, du. Ja, 2 og 5. Jeg tror faktisk, han spiller to ting samtidig. Han jobber for en straight, men han har også to niere, så hvis han får en nier til. Oi. Der har vi 7-eren. Ok. Ja, men det var feil 7-er. La oss se. Nå føler jeg at da det gikk veldig fort i sted, men nå har det sakket litt ned. Nå tar alle fire det veldig seriøst. Du merker at de tenker. Mm. De begynner å innse hvor mye som står på spill. Ja. Og jeg tror alle har drevet spart opp hånda si litt nå, så alle bare venter på det ene playet som skal gjøre det for dem. Så er spørsmålet hvem av dem som får det først. Åh, men kan ikke bare legge den ut? Legger du ut den nieren? Ta den. Du tar den. Åh! Det har vi rett i! Richie! Åh, 24K? Damn. Damn, nå. Se på det. From downtown? Åh! Bare kaste ut en eller annen sånn der. Det er vågalt. Du, åh. Jeg tror mixtape, han har 3 treere med bambus. Du har rett. Men, han har også 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja. Mixtape er så nære the play of the game. Play of the game, dude. Jeg tror han kan spille en liten straight, men han vil ha 1-9. Ja. Han vil bare sette ned en statement. Oi, 3 dobbelt-3. Det var det faktisk Rez gjorde sist, gjorde han ikke, da han vant. Ja, det er et tegn. Ja. Et godt tegn. Men kan det stå imot alle GG'ene til Bkack? Men så er det sånn, hvis du ser på foran. La meg se hva han har. Det har ikke så mye, egentlig. Ja, veldig mange par. Men, ja.
Så det, han fikk jo den der, var det Richin i stad? Ja, men jeg så på statsen hans nå at han er hovedsakelig en allrounder. Ja. Ingen spesiell luck. Han går kanskje, men han har jo tatt det litt med ro og bare gått for the big place til nå. Mm-hmm. Men kanskje det bare betyr at det er liksom the optimal. Han har jo liksom ikke gått for noe crazy. Oi, han nølte ikke med den doble. Og bad play av mixtape mm-hmm. og gi foran det play oss. Nå har han pånn. Det er så mye bannes. Hva? Dude, nå. Det er crazy, dude. Hvordan gjør han det? Hvordan gjør han det? All simples. All simples. Han tok det med ro. Nei, det er så mye poeng på han. Kan det snu? Kan det snu? Herregud. Det ser faktisk veldig sort ut for de tre andre. Ja. Yeah. Mixtape hadde den 24K Magic gående, men det skjedde liksom ingenting med det. Og dobbelt VN ut som første move, for statement. Or Bkack. Can he make the comeback? Han ligger veldig langt bak akkurat nå. Ok. Oi. Jeg er stor fan av underdogs. Jeg har troen. Jeg heier på Bkack. Hva er det ene? Oi. Han blir runde to? Nei. Jeg er litt ivrig. Ja. Did he blow his load a bit early? Ja, kanskje å kompensere for noe. Liksom. Kanskje de bare prøver å bløffe med at de har gode kort? Eller kanskje de er desperate og bare prøver å få ut alt de kan for å stoppe foran. Ja, på det punktet her, her må du bare gjøre det du kan. Oi, pondsjanse. Ok. Gjør litt for det. Ja, han gjør det også. Han tar han. Han tar han. En chip på toppen av det hele? Nei. Nei, ta det rolig. La oss se. Oi, oi, oi. Åh, sjanse på res. Ok, tar han. Han har to G'er i hånda. Han kan gå for det. Men spørsmålet er kanskje han går for alfabetplay i stedet. Bare bokstaver i hånda. Kanskje det er derfor han nøler. Ja, se, han ventet. Han gikk ikke for det. Han vil ha bokstaver, men han vil ikke, så han vil ikke spille de. Riktig. Ja, gå for to av den, ok. Mm. Og bare sånn helt sånn urelatert, men sånn den R-en, mm-hmm. det er et Bloodborne-symbol. De som har spilt Bloodborne, de vet. Åh, oh, det tror jeg på. Det er bra du tror på det, jeg har rett. Ja, Ja. Full tillit. Og Ressi har lav speed, men det er den løkken som har vært clutch for han. Ja. La oss se. Ok, ok. Jeg lurer på om foran, nei, om Bkack og mixtape nå bare bruker den telepatien de har til å jobbe litt sammen. For nå er de telepatien. To, ja, de to er, de er på bakfoten. Ja. Rez har en liten sjanse. Og på en mulighet. Så jeg tror foran bare spiller det safe nå og bare kruser inn mot førsteplassen. Mm-hmm. Det er litt sånn som når du har ledelsen i Smash. Ikke mm-hmm. gå for noen dumme plays. Du bare, du tar seieren. Ja, ja. Får den til å komme til deg, Punisher. Riktig. Oi, chi. Chi. Sjekk den line-upen der. 4-5-6. Rekord. Litt øvrigt rart å ha fireren i midten, synes jeg. Men ja. Han får til å funke. Ja. Og igjen, han gikk for det her igjen, da. Han hadde, foran hadde, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eller, han, nei, han hentet sekseren fra noen andre, vet du. Det er det, vet du. Ja, riktig. Fordi, ellers hadde det ikke gitt mening, for han manglet jo egentlig, ellers hadde han bare manglet eneren, for 1 til 9. Han nølte ikke. Han fikk nettopp den utdelt, og han var allerede klar. Ja. Det er sånn, bare tegn på en toppspiller som vet hva han trenger, og hva han ikke trenger. Oi, han her har spillet i flere måneder. Oi, oi, oi. Nå begynner det å se litt farlig ut, altså. Foran se på den stacken foran. Han har jo 9-8-7, han har 2-3, og han har 2-9-ere. Så han har 3 potensielle hender. Herregud. Jeg kan ikke tro vi ser slakteri live på stream. Ja, det er fast crazy. Har vi sjekket TOS? Kan vår Oi, vent litt. Kakstur det. Han er ikke helt ute enda. Han har kanskje 12 000 poeng. Men Nojaku? Oi.
Oi! Fy faen, Bkack. Jeg så det, dude. Men jeg kan ikke tro det. Herregud. A white dragon. Se på det. Det liksom, poengene blir tatt, blir liksom bare omrokert blant ja, bunn tre, men... Det som problemet, vet du, fordi hvis Foran ikke vinner, så får han mest sannsynlig andreplass. Ja. Han blir ikke lynet ned. Jeg tror han den ene som ikke har blitt truffet av lynet enda. Ja. Det noe søster, altså. Ja, det litt synd, altså. Kan det ha noe med... Ressa er en ganske god score, liksom. En ja, klar andreplass. Ja, han har, det liksom... Det, hvis det noen som kan snu det nå, så føler jeg det Rez. Ja. Og, vi har og Rez er jo en ekte gamer. Fordi hvis dere fulgte med på Norges beste gamer-streamen oppe i Tromsø, så ville jeg se at Rez var en av kommentatorene. Ja, ja. Så han vet hva han driver med. Ja, det ser jeg jo. Se på. Ser jeg jo! Det ser jeg jo! Her er jeg. Og en åtta? Her er. Gud! Jeg lurer på hva det hvite gjør. Er det sånn... Du kan substitute den for hva som helst? Ja, kanskje det sånn... Kanskje joker? Jeg føler det litt sånn som i... Scrabble. Du har en sånn blank, skjønner jeg? Jeg tror det litt sånn. Ja, det blir anything. Men jeg har også påpeket at nå har Bkack virkelig satt inn støt også. Han lå bakerst lenge, men nå er altså, seks brikker på siden allerede. Mm-hmm. Det ikke noe kødd. Ja. Ressi, hold deg tilbake. Lupa, jeg kommer til å se litt mer aggresjon. Jeg har bare påpeket at Foran har dritt og gitt ut de samme brikkene ut på der. Og det veldig flaks at ingen andre trenger dem. Ja, jeg synes det litt urettferdig av måten Foran spiller på. Bruker liksom... Brikker som har dansspråk, som litt vanskelig å forstå. Hvis det andre bruker G-er og N-er og sånt. Og ja, jeg kan ikke det. Det er skittende spill, helt ærlig. Hmm. Men nå er han tomfri. Nå må han begynne å bruke symboler som alle andre kjenner. Ja, nå kan folk lese manøveren hans. Men nå må jeg påpeke, han har tre fugler i hånda si. Se på line-upen til Bkack. Se på line-upen. Han har tre av den samme i hjørnet. Jeg tror det... Jeg tror han får en fjerde nå. Og da er det over. Nei, det var ikke heller. Det var glins. La oss se. Nå vil jeg si at av alle så er det Mixtape som har gjort minst ut av seg i det siste. Ja, jeg føler at vi trenger et play. Ja. Han har to G's. En G til. Så er det great good games. Åh, mye betenkningstid her. Få på noe jul, da. Få på noe jul. Jeg tror ikke han har noe igjen. Det har vi har fem jul. Gjør det. Røde jul. Han tenker. Han tenker. Oh! Han gikk for det. Han tenkte veldig lenge. Se her. Ja. Men ja, jeg venter på den der blå... Rød bambus-play, ass. Ja. Du kan se at den er spesiell, for den har svart tekst. Det har ingenting med å gjøre at det er rød over rød. Absolutt ikke. Fire hjulstrekk. Åh, ok. Hvem vil du si ligger best an akkurat denne runden her? Det lette svar jo for deg, men jeg føler at folk undervurderer det Bkack holder på å sette opp. Ja, han har jo kommet ut swinging med to plays, og nå har han. Ja. Han har en sjanse. Men skal han fullføre jobben? Skal han få trippel 2? For å svekke Foran, bare si at Foran, jeg er ikke redd for deg. Du liker kanskje pizza, men jeg liker penger. Han bare gjorde det. Han har mer spilt på siden enn han har drikker igjen i hånda. Nei, igjen? Det er ikke mulig. Og det er ikke engang over. Han kan gjøre det igjen! No way. Nei. Han kan det! Hva er det for noe? Jeg vet ikke! Og så trekker han en nier. Han trekker en nier. Det var faktisk... Få han på. Du, han kunne tatt åtteren til Rez og fått et lite play, men han gikk for RNG. Ja. Spilte, fikk en kan, trakk en ny brikke, som var akkurat det han trengte. Oi, imot. Ja, han svetter. Og foran. Foran begynner kanskje å snøre det. Han står på spill. Han merker at seieren er i hans hulehånd, og han har ikke lyst til å miste det. Ja, dobbelt fire hjul. Ok. Spiller det safe? Bkack er ett play unna å vinne, tror jeg.
Åh, se her, se her. Hvis vi får fem bambus, da er det over. Ja, men se på forsvaret til foran. Han har så mange brikker nede på høyre siden at det er helt vilt å se på. Hva er det som egentlig er hånden hans? Det er litt vanskelig å si. Han stekker bambus. Får han en femmer? Og vi begynner på den tredje raden på mixtape, herregud. Foran har tre fugler. Han har hatt de så lenge. Hva skal han gjøre med alle disse fuglene? Herregud, det er bedre med tre fugler i hånden enn en på taket. Det er sant. Oi, oi! Fem? Å nei, foran kan Richie. Legger han inn støtte? Oi, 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 han ventet. Cinematic wait, dude. Oi, vent! Han ble beita av Bkack! Herregud! Du, Bkack visste at... 12 000! Du, han er gæren, han snudde helt. Han tar det fra foran! Og det er even, nå. For et play. Bkack bare ventet på at foran skulle ta det playet for å bare snu det. Denne modigeren! For et play. Kanskje det største play vi har sett det nå? Ja, utvilsomt. Vi trengte det playet. Og sånn kan det snu. Sisteplassen tar fra førsteplassen, og nå er det even. Jeg kan ikke tro det, Isse. Nei, ikke ærlig. Jeg skjønner ingenting. Dette her går over min forståelse. Jeg må feire litt. Ja, skål. Skål for den. Mixtape kom med en emote. For nå merker Mixtape at han er den eneste med poeng under 20 000. 1,12 til tusener! En var mordiger! Ja, men se hva vi har. Ja, det ser jeg jo. G. Jeg ser det. Not good. Det er det foran tenker han. Not good. Han prøver å kommunisere gjennom brikkene sine. Ja, han visste han hadde seieren. Han trodde rett og slett ikke at Bkack var en trussel. Fordi Bkack har bare i øynene til foran da, sugd hele gamet. Men det var bare the long con play av Bkack til å bare kondisjone foran til å tro at han hadde det, og så bare snur han det. Men hold on. En chi? Eller skal han bygge? Så tidlig. Foran pleier å bygge. Men han kan, you know? Ja, se, han er litt trua. Han vil bare ha poeng nå. Ja. Han er litt tilta. Ja, det kan enda gå. Og se på foran. Double white igjen. Du har sett hva han har fått til med de. Så forresten er det bare påpeket at vi ser ikke alt for mye på hva Twitch-chat sier. Fordi dere har ikke like mye peiling som oss. Ja, vi prøver ikke å bli distrahert. Men ja. Det er veldig viktig å fokusere. Ja. Som du kan se, det er high-paced game. Og se, pawn. Blink and you miss it. Plutselig kommer Rez med en pawn. Triple G. Det er jo en statement av Rez hver gang. Han vil alltid ha tre bokstaver på siden. Ja, det er noe med det. La oss se. Men vet du hva vi ikke har sett enda? Hva da? Vi har ikke sett 9 i straight. Og jeg bare lurer på, er det noen som skal gå for det? Det er så risikabelt. Ja, jeg vet. Men nå går det for små plays. Men Bkack viste oss at du kan gå for the big plays. Chi-mulighet. Hold deg tilbake. Ok. Og se her, syveren er ute. Så er det... Nå har jo Mixtape veldig mange par, så han er egentlig klar til å bare få masse. Se, han er klar til å ponne hele tiden nå. Se, ja, du tøyset ikke. Mixtape bare, han går nå ponn, altså han bare ponner hele tiden nå. Han kan ponne på R, han kan ponne på 9 bambus. Se, det er det jeg sier. Han har bare ponn-setups. Jeg blir helt satt ut. Dette her, ok, nå er det Mixtape sitt game. Men la oss se da. Vi har noen bokstaver på siden til foran også. Nei. Ok. Folk må være forsiktige med hva du legger på bordet nå, fordi Mixtape er snart tom for brikker. Han fikk ikke det han ville ha. Han må kaste bort runden. Ble litt gretten. Ok, foran. Tenker litt mer enn han pleier å gjøre. Har høy speed blant deltakerne i dag. Ja. Okay. Han ga fra seg den der. Som er litt rart. Jeg tror grunnen av foran ventet er at han hadde ikke lyst til å gi bort noe. Han hadde bare bra ting. Mm. Det er nysgjerrig på om spillerne kan se emotesene til hverandre blant... Ja, for å,
Jeg tror de kan det for å syke ut hverandre. Ja, sant. Det er poker elementet, right? Ja, ikke sant? Mm. Så kanskje Mixtape faktisk har noe bra på gang, ja. Mm. Nå ser jeg hva han koker. Åh? Hold deg tilbake. Hvis det er noe jeg merker, at de der merkelige moonrunesa, med sånne tegn vi ikke forstår, mm-hmm. de har vært de minst viktige brikkene så langt, den turneringen. Det er bokstavene og hjulene som har regjert til noe for deg. Ja, for jeg tror rett og slett disse folka ikke kan lese tegnene. Ja, altså, jeg dømmer det ikke. Altså, jeg er ikke så... Jeg klarer så vidt de latinske alfabetet. Ja, det er litt vanskelig. Det er vanskelig. Altså, hvordan uttaler man C på forskjellige språk? Det tør jeg ikke å tenke på. Tenk hvis Chimu Chimu var med. Han er jo... Hvor er Chimu Chimu? Shoutout til Chimu Chimu, som nylig oversatte enda en tegneserie. Jeg så den retweetet på Twitter. Oh, det er gæren, altså. Han er vild. Oi, kjønnsen er bakkart. Å, Pon? Nei, så tidlig. Vi har sett at Bkack, han venter litt. Mm-hmm. Han går for the place. Og det er jo litt sånn all or nothing playstyle. Mm-hmm. Men det har jo funket for han, og det har ikke funket for han. Og det er bare ride or die, det er sånn han spiller. Det er spillestilen hans. Jeg ser hvordan Mixed det bygger, da. Åh, vi bør få han med på Fortnite-skåden. Oi, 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 oi! Og Foran igjen! Nå er det Rez som lignet. De har samarbeidet for å ta Foran oss. Ja, vi snakker bare om 1000, men momentum er key her. Så ja. Vi drar ned til en ganske jevn topp 3 nå. Ja, det er så vidt litt over 2000 skiller først i tredjeplassen nå. Og det er ingenting. Og nå tror jeg egentlig alle øynene er rettet litt mot Mixtape. Hva kan han gjøre? Han var så nære på å ta det, men så fikk han ikke det siste play han trengte. Mm-hmm. Så dette her, det... Det er vilt, ass. Akkurat nå, anyone's game, men bortsett fra kanskje Mixtape tenker de, da. Men jeg lurer på om Mixtape kanskje ikke har tenkt å slå litt tilbake nå. Ja, jeg føler... La oss se på hva han har blant kortene sine. Han har 2 9-ere, og det er bra saker. Og, snakk om sola. Skal han gå for det? Skal han starte med en liten safe sanking av poeng? Ja, bare ta poengene. Tenker, han gjør det. Forsiktig. Han tenkte, men han gikk for det. Ja, trippel 9-er, herregud. Vi tar den. Ja. Any day. Foran, etter å ha holdt på de fuglene så lenge og ikke fått noe ut av dem, begynner å bli kvittig. Nok fugler. 2 fugler med en stein? Ja. Så om du kan se på Foran sin hånd, han har øst, nord, chi, men ikke noe her. Åh! Chi av Bkack. Ok. Se på G-en til Mixtape. Jeg tror han holder på å bygge noe her. Triple G ja, er rett rundt hjørnet. Ja. Ah, ok. Oi. Se på det. Se hvor mange tall det er på sidene. Ja, det er veldig mange tall. 4 av de er faktisk 7, 8 og 9. Og så er det 3 bambus nere. Det er veldig mange nere, du. Det er masse poeng. Det er det. Oi. Slår tilbake, men det er bare 2, da. Det er ikke 9. Ja, ja. Det er 2. Så jeg vil si at Mixtape fortsatt leder. Å, se her. Mangler liksom 5-eren her. Hvit. Den kan være hva som helst. Resi, hva har du tenkt? Hva har du? Kjører han fuglen? Han tenker, ass. Denne runden her har mye å si. Ja. Bli kvitt den. Matcher det han ga ut. Jeg tror Rez venter på en 8-er i Moonspeak. Moonruns. Ok. Oi. Begynner med en pann. Han kjører også. Han kjører. Det er sykt. Nå føler jeg det er Bkack og Mixtape som styrer showet. Men det kan også være litt sånn at du tror de styrer det, men det er fordi 2 andre bygger. Ja, vi så hvordan Foran falt ned i grusen av et stort play. Ja, og nå kan det hende at det går at det er motsatt. Fordi hvis du ser på det Foran har, han har mye. He is cooking. Veldig mye. Å, herregud, hva han har. Trippel N. Det er på alle N, dude. De N. Det er crazy, dude. Å, shit. Dobbelfugl i front også. Han her, kødder ikke rundt.
Litt sparsom line-up for resten her. Jeg har lyst til å se flere brikker. Ok. Jeg ser også at noen av de brikkene her er grayed out. Ja, jeg har tenkt på det samme. Ja. Jeg tror det er... Oi! Jeg skulle si at det ikke var i spill, men nå kan den spille på femmeren, men han velger å ikke gjøre det. Og nå en åtte. Interessant. Okay. Jeg tror kanskje det betyr at den hadde lyst på noe annet enn en liten straight. Ja, se på det. En liten pond. Får han femmeren her, så har han en vild rekke. Åh, får han få treeren. Det var det han ventet på. Det var det? Se da. Se på straighten hans, dude. Han bygger. Han har 1, 3, 4, 6, 7. Han skal gå for the big play. Det var derfor han ikke spilt 3. Han kunne spilt 4, 5, 6 i sted. Men han sparte det. Ja, han går med syren. Starter med den. Han skal ha 1 til 6, dude. Ok. Resten skjønner hva det går i. Legger for playbreaker. Oi, oi, oi. Oi! Tre enere. Åh, vil han egentlig ha dette her? Oi, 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 hva? Ja, han bygger nedover. Ok. Syv nedover. Får han femmeren akkurat når han trenger det. Veldig passivt spill, det. Ja. Men det bygges opp. De koker. Det liksom ingen har spilt noe merkverdig enda. Åh. Men jeg vil si at Mixtape, han har nesten bare trusler igjen på hånda si. Åh, se. Ser du det mønsteret? Det resten i? Ser du det? La meg ta en titt. Ja. Oi, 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 oi. Ja, ja, ja. Dude. Ja. Han er en vandrende bombe nå. Herregud. Er det noen som skal legge ut fusen? For da er det over. Han har ikke gjort noe av dette gamet, men det er fordi han har bare spart. Han har bygget. Mm-hmm. Oh, men ja, foran kommer han i forkjøpet! Ritchie! Vent, er ikke det over? Nei, det er ikke over. Det er ikke over, fordi foran har ikke gjort nok, vet du. Det var kanskje ikke nok med en Ritchie. Nei. Og da, Rez. Han men du må forsvare deg nå. Hva har du? Jeg er veldig høy nå. Jeg tror han driver å vurdere om han skal holde på åtteren sin. Klokken tikker. Ja, han blir ikke kvitt fire. Han hadde 2-4. Men det akkurat det Bkack ventet på. Ja, du vet hva det betyr. Og nieren rett ut. Dude, Bkack har en brikke igjen. Han har en brikke igjen. Det snart er ikke fast på bordet lenger. Det er snart over. Åh, fire kan vi se noen karere hånda si? Det største powerplayet noensinne. Åh, vi begynner på tre rad på nesten alle spillere nær. Resi ligger litt bak. Men han har en sterk hånd. Han har holdt mest på kortene sine. Ja. Jeg mener, pondmulighet. Oi, oi, oi. Vi tar den. Ja. Free points. Det tar vi. Åh, dette er skummelt, altså. Er det noen som har sekseren? Se på det, Rez. Se på Rez sin hånd. Asp. Og vent, foran! Se på det der! Nei, det er over. Play of the game. 5200. Hidden Dora. Alle! Og for alle! Det er over. Jeg tror faktisk det er over. Vent, det er ikke helt over. Han kan fortsatt bli stjålet av en big play, sånn som Bkack gjorde i stad. Men, det der var play of the game. Den første turen vi hadde. Jeg visste ikke det var mulig engang. Jo, 400 til! Hva okay, betyr det? Ja. Og starte med en G. Kan? Hæ? Er det lov? Så tidlig? Jukseren? Jeg tror han jukser. Det er ikke normalt. To brikker med face down. Sjekke kortene hans. Ja, kan noen snu de? Vise oss hva som ligger der. Jeg kan gjøre det. Vi vet jo ikke om han jukser eller ikke. Hva ligger under de to der? Vi spiller bare på trust system akkurat nå. Herregud. Oi, ja, en rask liten pond, men Rez liker det. Det ser ut som en sånn, hva heter det? En sånn trident. En sånn stav, med sånn tre tagger på. Ja. Det ser ut som det er en sånn. Sånn, gå aggressivt inn her, peker våpenet mot mixtape. Men gir det pond til foran. 7-7-7. Er dette en jackpot for foran? Han føler seg vel litt heldig da, etter den... Ja, la oss sjekke den lukstetten. Herregud. Ja, han er ganske solid all around. Det er liksom rundt 60-70 i alle stats. 90 eller 100 max, tror jeg. Ja. Men hvis vi ser på Resi, ser på de statsene her.
Se på disse stassene her. Faen meg, 93 i løkk. Men hvor kommer løkken inn? Ja, det er det. Vi trenger det nå. Han har jo liksom hatt en grei mengde poeng hele tiden. Hans poengmengde er den som har vært minst crazy, hvis det gir mening. Ja. Oi. Men nå begynner Foran. Ta på han. Se på den line-upen der. 3 og 7. 333 på 737, det blir 1000. Hva ser jeg da? Åh! Oi. Mixtape her henger etter med... det bare tar! Se på hva han har. Han har tre firere og en bambus. Den får han bare ta brikkene til Mixtape. Jeg synes det er sykt urettferdig plassering. Ja, jeg lurer på om kanskje Mixtape er rett og slett så dårlig at Foran bare har hatt krusende seiersmuligheter hele tiden, fordi han kommer like etterpå. Ser vi en liten allianse her, kanskje? Litt collusion? At de deler premiepotten? Men jeg må bare si, vi vet jo ikke hva Mixtape har gjort med de to brikkene som ligger face down. Ja. Kanskje dette er en del av planen hans. Jeg tror han vil vende det opp når han er tvunget i et hjørne. Ja. Og vise hva det er. Dobbelt V'en er ute. Hva i alle dager? For et play! Resset gjør aldri det der. Nei. Du skulle tro det som gikk for en big stige, men nei da. Ok. Skal ikke ha det, femmeren! Og vi ser litt nøling fra Bkack. Modig å bare bli kvitt den nieren. Han vil vel kanskje ikke ha åtteren. Oi! Nei! Sumo igjen! Nien! Rett etter den forrige, men ingen hidden door av denne gangen. Ja, litt mindre poeng. Jeg tror, ja. Altså, han tar det han får, men jeg tror kanskje han spilte den sumoen litt for fort. Ja. Nei, den kan bli mye mer. Ja, ikke sant? Forrige han spilte den så sent. De tre andre spillerne da foran spilte den var jo på grense av å ta gamet, og så kommer Foran med sumoen, og da får han også poeng. Rez kjørte det med en gang. Ok, se her. Doble S'en. Vi så hva de doble S'ene klarte å få til forrige gang. Åh, trippel. Det er ikke mulig. Ingen som vil holde på S'ene lenger. Nei. Få de ut. Ok. Jeg føler at Foran fikk en ganske bra hånd, sånn med en gang. Ja, her bør du sjekke PC-en hans. Ja, litt søss, egentlig. Ja, hva heter det programmet man må ha på PC når du har eksamen? Jeg føler at det må jeg få på nå. Bird ID. De som vet om mitt custom-made program for å identifisere fugler, sånn som det er. Jeg bør legge det ut, ass. Vi bør ta en til den. Ja, bare grinde det. Ja, bro. Jeg trenger flere t-skjorter, Loki. Ja. Shout oss til prakt er fuglen. Ja, visst. Den beste fuglen. Nei, den er fargerik. Praktfull. La oss se, ja. Å, skinne femmer. Den kommer til å være klatsj for Foran. Mens vi snakker om fugler, det er vel egentlig bare Bkack som har spilt den ut. Men Mixtape holder på sin, da. Og han kunne gått for et play, men han velger å bygge. Og tar han? Nei. Holder tilbake. Alle har lyst til å bygge nå. Ingen går for de små playsa. Nå har det vært to tumor på rad. Nå er det ikke sånn pussy-ass pond og cheap plays. Ja, sumo me once, you got me. Sumo me twice, that's on me. That's on me. Så nå skjønner folk at det er real deal nå. Det er ikke noe kødd. Ja. Ok, solid 8. Ja. Glinsende femmer. Kan matche femmeren? Har de glinsende femmer? Glinsende femmer. Dobbelt glinsende femmer? Oi. Nei. Leker med maten. Det viser at Foran har en plan. Han har en plan. Mm-hmm. De fleste ville bare gått i fælen og bare tatt lett poeng. Dette er hvorfor Foran er i ledelsen. Mm-hmm. I finalen av AMQ Kingdoms Mahjong Soul turnering. Det er faen meg legendarisk. Alt er bygget opp til det her. Hva tenker han?
Ja. Tiden går ned. Ok. Han blundra, dude. Han tenkte så hardt, hva skal jeg slippe? Han slapp nieren og ga Rez akkurat det han trengte. Åh. Tar han denne gangen? Nei. What is he cooking? Tilbake. Jeg tror han går for en sumo til, dude. Tror du det? Den tredje sumoen? Jeg tror det han trenger er en sjuer bambus. Du tror kanskje, jeg tror han trenger en sjuer bambus og en ener i moon rune. Ja. Den, er ikke det jul? Er det måned? Det er litt usikker, altså. Når jeg sier moon rune, så mener jeg det mystiske språket ingen kan lese. Ah, ja. Ja, ikke julene, nei. Ikke julene, nei. Nei. Ja, det er noe annet. Ok. Jeg tror foran er på utkikk etter et big play. Han har satt standard med den sumoen sin. Og der fikk han nieren. Bruker han? Ja, han vil ikke ha nier. Han vil ikke ha nier. Han vil ha... Få han ut. Han vil ha en sjuer i bambus. Ok, tre hjul. Mhm. Hva gjør det? Oi! Ryrky! Oi! Ron! Fuck opp! Han fucka han opp, dude. Det er det vi trengte å se. Dora. Se på det der. 7000! 7000! Det er 7000 fra ledelsen. Oi! Resiliensen! Vent! Vi har en ny leder. Dette her? Mixtape med 0 poeng. Bare sparker foran hardt i ræva og tar ledelsen fra han og gir den til Rez. Og bare åpner gamet med en G. Her har vi selvtillit til spilleren. Og det har blitt så close nå. Ja, og vi trodde at det her ville være en foran sweep. Ja, men det... Så feil kunne vi ta. To ganger har det sett ut som en foran sweep. Og to ganger har det blitt et comeback igjen. Ok. Ja. Hold tilbake på bokstavene her, føler jeg. Hva tenker foran? Nok en gang ignorerer han muligheten å gå for en chi. Interessant nok. Og det er derfor. Det er derfor. Han bygger bambusstud. Mm-hmm. Ekte panda. Oi! Ja. Speaking of. Triple R. Og hva står RRR for? Kan du fortelle meg det, Jonas? Round robin rotations. Det eller random cruise. Hell yeah. Random cruise. Ja, ja. En klassiker. Random figure, random bane, random items. Random cruise. Ja, men hva? Det er tre random? Det er random cruise, random baner, random karakterer. Jeg skjønner. Fuglen ute. Oi. Fuglen er tatt ned. Ligger under 2-5 bambusrør. Uff da. Herregud. Ikke noe kønn. Det er brutalt. Ja. Rett og slett. Mixtape og Bkack, nok en gang de som jeg føler har minst hender. De spiller de små playene oftest. Ja. Men ikke alltid. Fordi vi så jo forrige runde at Mixtape kan gjøre noe, og Bkack gjorde det, snudde jo tidligere. Og her tror jeg faktisk han vil ta muligheten. Nei. Nei, foran går bare for big plays nå. Jeg vet ikke om dette er bra eller ikke. Jeg føler han gikk for flere mindre places da, og vant og chippet poengene fra de andre bort. Men jeg tror han blir litt redd. Ja, han vil ikke takke salaten. Ja, men sånn, selv om det er liksom statistisk best, så får han kanskje ikke så høy uttelling. Men jeg vil fortsatt si det er mest safe. Ja. Ja, det kan være en feil å spille for safe når du har ledelsen, right? Jo. Oi. Vi har en pann. Triple E. Mixtape, boss. Begynner bare 5 brikker igjen. Ja. Den fuglen, den er buret inne. Nok en skimulighet, men nok en gang. Foran bare vil ikke. Nei, han vil ikke. Han tar ikke baiten. Jeg føler mixtape er egentlig et steg foran. Men det er egentlig, jeg tror mixtape nå innser det sånn. Jeg kan legge ut hva jeg vil, uten at foran gjør noe på det. Mm-hmm. Og det gir egentlig mixtape veldig mye frihet til å spille sånn han vil, uten å tenke på hva motstanderen kommer til å gjøre.
Fordi det virker som Foran spiller sitt eget spill akkurat nå. Ja, jeg ser det i går. Mm. Og det, det er bare det er så toppnivå. Åh, vi har det vite. Det er mye mentalt spill. Oi, kan? Åh, det ser kan. Vi godt. Hvis ikke kan ofte. Nei. Kan han gjøre det? Han kan gjøre det, ass. Nå er det fire R'er oppe hverandre. Er det mulig en gang? Ja, vi har sett det en eller to ganger før. Damn. Og jeg vil ikke, altså, jeg tror Bkack, han har noe gående her, altså. Han tar han ikke. Han tar han ikke. Spiller videre. Oi, oi! Dude. Oh. Det er det jeg sier. Han gjorde det igjen. Han kan gjøre det! Han suger! Oi, oi, oi! Nei! Den, oh. Det var det jeg sa, dude. Han hadde noe. Andorra. Fy faen! 18,000! 18,000! Oi, oi, oi! Å, dude, og sånn kan det snu, dude. Sånn kan det snu. 43,000! Fy faen, altså. Hæ? Jeg kan ikke tro hva jeg ser. Jeg kan ikke tro det jeg ser, dude. Åh. Det er den villeste AQ-en jeg har sett i dag. Det er bra at vi ikke har på playercam, så jeg skal ikke vise hvordan jeg reagerte, ass. Nei. Det... Bro, det har gått litt hett for seg, svetteringer og hele pakka. Herregud, jeg tror ikke vi vil se et sånt nivå av Mahjong i dag. Liksom, jeg vet det, AMQ. Ja. Championship. Men, herregud. Flere av disse har ikke engang spilt mer enn et år. Dette er det internasjonale standard vi ser. Ja, det er crazy, dude. Ja, bare se på språket på brikkene. De kan lese det. Vi tok feil. De kan det. De vet hva de driver med, rett og slett. Faen, ass. Gås ut. Men er dette siste runden? Vi snakket om det. Det var fire runder igjen. Ja, og jeg oppe til venstre var det null av en ting, og en av noe annet. Jeg ser også at det er sånn plaster oppe i venstre. Det er et plaster igjen. Ja, det er det jeg tenkte på. Ja. Kanskje det er antall runder? Ja, kanskje det. Det er ikke så viktig, da. Se, fuglen ute. Kaka! Ja. Hands off. Fun fact. Oi. Og pånn. Er ikke gøy å si noe, så han bare pånner med en gang. Antenna. Damn. Ja. Southwest? Det er ingen som har gått for alle himmelretningene som et play, da. Tror jeg. Ingen har gått for nordøst, sørvest. Ja, Exodia-komboen. Ja. Det er vanskelig å få, sant? Det er risikabelt å prøve å samle opp de kortene. Hvis du ser, Foran har jo lagt ut en east, en south og en west. Hvis han bare hadde holdt på de, ja. Så hadde han bare trengt nord. Ja, du har rett. Jeg tror kanskje han bare ikke, han forventet ikke å få de brikkene så fort. Oi, oi, oi. Å, vi er noen pann. Vi ser det igjen, sånn som før. Sånn, så Bkack og Mixtape, de bare ponner. De bryr seg ikke. Åh, vi går rett ut mot han. Ponner, prøve å få mindre hender, og så gå for en sumo. Jeg lurer på om vi kommer til å se flere kanner som vi gjorde sist gang. Den fire doble. Ja, det var veldig kult. Ja. Han gikk for det to ganger også, og fikk en sumo ut av det. Og han stekker. Ja, det er det vi sier også. Bkack, han kan gjøre det. Han kan kanne. Kan han kanne? Det kan han. Åh, jeg vet det. Jeg lagt på plass. Toa, rekke og rad. Foran vil ikke ha noen white spaces. Dette er... Mm-hmm. Han skal bare ha symboler. Ja, det var snakk om den hvite dragen som gjorde litt herverk i begynnelsen av setet. Ja, det har ikke vært så mye av det, men jeg tror kanskje... Det har vi han. Jeg tror hvit trap er liksom... Det er jo som i Yu-Gi-Oh! Blue Eyes White Dragon. Mm. Noe av det beste du kan ha. Men det er ikke lett. Du trenger det, vet du. Du trenger liksom, det finnes bare tre white pieces i hele kortstokken som jeg holder på å kalle det. Ja, det var hvit drager. Jeg vet ikke hva øynefarge det er. Det fikk vi aldri konfirma. Nei, men jeg tror det er lov å anta at de har blå øyne. Ja. Fordi vi har allerede sett at det er veldig mange likheter med Yu-Gi-Oh! I dette spillet, som at de kan ha. Så vi så jo Mixtape sette to av brikkene sine face down. Mm. En gang! Oh! Oh!
Nei! Hva dude, er dette tredje sumoen til Bkack? Se på den doren der. Tre han. Det er en solid score. Nå, se Bkack på ledelsen. Lå så langt bak, så lenge, og nå er han the top dog. 51,000. Jeg har aldri sett en spiller så sulten på seier. Nei, ikke heller, altså. Jeg tror han bare ble jævlig sint på foran, og nå... Og han fikk en sumo og tenkte, vet du hva? Dette vil jeg få igjen. Og så gjorde han det igjen. Tre sumoer tror jeg han har fått. Damn. Det er vilt å se på. La meg se på kortene hans. La meg sjekke. Jeg begynner. Her er det som ikke stemmer. Jukser. Ja. Han kan noen ligge så dårlig an, plutselig begynne å bli så god. Han har mange doble nå. Han har dobbelt syver, dobbelt R og dobbelt fire. Han kan få hva som helst da han vil bli puttet i en posisjon for å få en pan med en gang. Kan du ingenting om dette, Gunnerball? Can't not be late. Unnskyld meg, men jeg og Jonas, vi er jo eksperter. Vi startet en bruker på et spill i går. Trykket vi på tutorial? Nei. Trenger ikke det skittet, dude. Skip. Men vi har lært mye. Ja, ja. Som du kan se nå, for eksempel, når Foran skal spille. Ja, han rakk ikke, fordi Rezi kom han i forkjøpet. Har vi sett det? Triple hvit? Yo, white space! Oi, oi, oi! Det er sjelden. Det er sjelden. Dette er noe vi bare ser kanskje en gang i løpet av et set. Det er faktisk crazy, dude. Triple hvit, dude. Get out of here. Han bare flekser. Fy faen, altså. Det er som å tånte, basically. Triple hvit. Herregud. Hva gjør Foran nå? Åh. Jeg lurer på om Foran kanskje skal prøve en ny taktikk, fordi han gikk for så mye smått før, og bare vatt på den måten, til han fikk en reach i eller noe. Mm-hmm. Men nå føler han har dritt og bygget på noe big så mye, og ikke fått noe ut av det. Han har mistet ledelsen sin. Han er faktisk snart på siste plass. Fulen. Fulen. Åh. Ok, så... S, W, E og N, det er retningene på hvor passet, ja. Liksom. Hva er G for noe? Hva er din teori? Gress. Gress? Ja, for det ser ut som plante. Eller som ganja, kanskje. Det virker som et veldig sterkt kort. Ulovlig, nesten. Ja. Og så har vi eneren, ja. Ful. The one and only. Jonas, kan du fortelle meg hva det vitenskapelige navnet til en skjære er? Åh, en skjære? Ja. Det er pika. Åh, he knows. He knows. He knows. Vi er full eksperten av oss. Yes, sir. Og nå vet dere det også. Pika. Mm-hmm. Pika. Tor. Det er skjære. Med C, ikke K. Er det egentlig det? Ja, det er med C. Ok. Fire er den ute. Jeg føler at til tross for det jeg sa om at kanskje Foran tar det litt for safe med det at han, ikke safe, at han bygger litt for stort hele tiden. Mm-hmm. Jeg tror han har noe gående nå. Ja. Jeg tror han trenger en trer. Ja. Ja, det er sånn, du bør bygge høyt opp hvis du skal være aggressiv og vinne, men et feil trinn, og du er i trøbbel. Og hvis du nøler for lenge, så har de alle andre også satt opp en super line piece streak, ikke sant? Ja, og så kommer J-spin, right? Du sitter fast, prøver å snu på plass. Går ikke ned. Å, du har taket i salaten. Du er støkk med J-spin, mens alle andre gjør T-spinner. Det er litt skummelt. Det er verste skjebnen du kan ha. Å, på en mulighet. Vent deg 10 sekunder med å ta den. Tar den. Ok. Det har vært veldig... Oi, jeg skulle til å si at det har vært veldig få små plays, men... Så kommer jo Rez og Mixtape med hver sitt kjapt etter hverandre. Åh, se her. Jeg tror Bkack begynner å lukte blod. Han har fått så mange tumor nå, at nå vil han ha det igjen. Ja. Fordi vanligvis har han vært den som har spilt med små ting oftest. Men nå holder han jo på en 7-6-8. Mm-hmm. Han har to R'er. Ja, det ser jeg jo. Ja. Jeg også. Ja. Vi spekter etter begge to. Ja, nå kjør på hva Ressi koker for nå. La oss se. Hovedsakelig bambus det går i. Ja, det er ikke noe kødd, altså. Ja. Åh.
Se på den rekken. Se på den. Du, nå... Jeg, sist noen hadde en så liten hånd som Mixtape, det var Bkack, og hva fikk han? Sumo. Ja, riktig, riktig. Jeg bare sier, å, Rezi også. Jeg tror Rezi og Mixtape har... De har en liten kappløp om hvem som kan få en liten sumo da. Sitter jeg med bare bambus. Herregud. Det er gærent, ass. Oi, hva gjør Mixtape? Han trenger han ikke. Nei. Så begynner på den tre raden? Han vil bare at noen skal gi han det han trenger. Men han får det ikke der. Åh. Se her. Nå må du komme tilbake inn i tempo her foran. Få på en piece. Tre rad. Han er... Jeg tror han er litt tiltet også. Det kan ikke føles godt å ha den ledelsen så lenge. Mm-hmm. Og så bare bli slått ned så mye. Ja, han ble robbet. Rett og slett jekka ned. Mm. Stegen på han? Nei. Å, det er ikke så ofte vi ser runder bygge opp så mye som gjør det her. Får nesten ikke plass på brettet lenger. Ja, det er litt farlig. Jeg tror ikke vi har sett fire rader enda, men vi har vært close et par ganger. Jeg håper vi får se det nå. Ja, jo. Mixed bare venter på det ene. Oi, men han rekker ikke. Å, den rån! Den rån! Oi, oi, oi. Han tar han. Du vet hva det betyr? Å, han tør. 2K. Og han tar det fra sisteplassen. Det er litt slemt. Ja, det er slemt, men... Rakke ned på stakkars sisteplassen. Han har vært nådeløs i det siste. Vi snakket om han var sulten på blod. Han var blodtørstig. Han var, han var gal. Blod på tann, rett og slett. Ja, alt er det. Alle moraler er ute av vinduet. Han stjeler for de fattige. Han er en Ganon main, og motstanderen er på siste stokken 0% offstage. Å, ja, visst. Han bare, du vet hva som kommer. Yep, yep. The downer, den er på vei. Å, fy søren. Ta meg tilbake til når jeg spilte friendlies på forrige sjø. Mot Carlos Spicy Wiener. Tappte ikke en eneste friendly. Og så kommer han. Down B, ledge cancel, inn i downer. Jeg var ikke klar. Det er sånn det er. Det vi ser nå her i dag. The classic. Nå, litt sånn strategiskift nå. Ok. Gikk for big plays forrige runde. Nå er han tilbake til det han pleide å gjøre. Ponne. Bare ponner over hele bordet. Åh. Ja. På en annen side så har vi No Nut November på resten sin side. Triple N. Ja. Åh, her tenker vi. Jeg ser en mulighet der. Men jeg tror han holder tilbake på den. Ja. Hva er R-en stå for, man tror? Vi fant ut hva G-en stod for, men R-en. Hva var det? Står for... står for Rezruel. Ja. Han okay. Er jo en av... Altså, fun fact, Rez er en av de som oppfant spillet, Mahjong. Og de beæret han med å gi han en egen brikke. Det er sykt. Det visste jeg ikke. Nei, men nå vet du det. Takk. Ja. Det er viktig å dele liksom... informasjon om spillet, så av flere litt sånn folk som ikke kan så mye Mahjong, lærer litt da. Litt historie også. Fordi Rez, han er en allsidig person. Han spiller Mahjong, kommenterer på Norges beste gamer, lager Mahjong, og noen ganger så interakter han med de laveste på rangstigen i vårt samfunn, de som spiller Final Fantasy 14. Bare noen ganger da. Se på det her. Prøver ikke å snakke for mye om akkurat det. Oi. Oh. Altså, nå, dette minner om da han fikk en av sine første tsumoer. Han hadde nesten ingenting igjen i hånda. Mm-hmm. Men det han hadde var bra, og bare han playa. Jeg liker det jeg ser for Bkack, altså. Han ser en mulighet, han tar den. Mixtape har ikke laget så mye lyd fra seg i det siste. Har han i voice engang? Har han gitt opp? Eller bare går den for the crazy play? Du ligger så langt bak, du må bare gå for det. Rett og slett. Du må gå for en 20.000 poengers sumo. Ja. Rett og slett. Vi setter før, vi kan se det igjen. Det kan skje. Men hva er egentlig Bkack driver med?
hva er det egentlig han driver med? Liksom, vi ser hva han driver med, men hva er det han egentlig driver med? Nei, det jo litt vanskelig å vite hva som foregår i hodet hans. Når du sånn toppspiller, da tenker du litt sånn unikt. Og... Det litt vanskelig for oss mortals å skjønne hva som foregår i hodet hans. Se på hva Ressi har i hånd. Se på hva Ressi har i hånd. Se, tror du den muligheten? Oi, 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 oi. Men det kommer en litt forkjøpe. 24K. Åh, det er mye. Herregud. Det er mye. Åh. Men han har ikke den brikken han vil ha. Ok, kaster du den mot deg? Han er så nære. Jeg trenger han ikke. Rez er så nære. He is cooking. Men kommer noen av han i forkjøpet, det spørsmålet. Foran har fortsatt alle brikkene sine. Ja, det er jo mixtape da. Jeg føler mixtape. Han har til og med satt R'en på skrå. Foran har nå tre femmere. Foran har tre femmere. Nå tror jeg han begynner å lukte. Han er hvit. Han begynner å sniffe en sumo. Det ikke mulig. Tenk nøye nå, Resi. Ok. Ja. Og tar han igjen? Herregud. Dude. Får på han en? Dude, Bkack er så close, dude. Han har en brikk igjen. Jeg kan ikke tro det. Dette er veldig close. Alle har spilt helt forskjellige strategier, og alle er så nære på å få det de vil ha. Ah, bare gi Resi en nier. En 64. Hva som helst. Jeg får den riktig. Vi har et svar. Et svar for han. Men kan du bare ta en titt på at Bkack? La meg se hva han har. Ja, han er bare fire i bambus. Der kom det! Det var det jeg sa. Han bygget. Og han fikk det. Hvor mye blir det? Dette kan bli litterlig mye. Ser du det? Det er 24K i potten. Hidden Dora med G. Og så mange! Five! Det er mye. Bayman. En Bayman. Vår første Bayman. Foran sier, ikke glem hvem jeg er. Ikke glem at jeg har vunnet flest runder. Don't forget me. You're done? Herregud. Jeg ble et svimmel. Men hva er det som skjer med scoren til mixtape? Han har gått i minus. Han er i gjeld. Det er litt trist å se på, egentlig. Ja. Jeg skulle til å si, han er en som har 4-siffret antall poeng, men kanskje det vil forandre seg. Kanskje 3-siffret, om dette fortsetter. Ikke si det, dude. Ikke si det. Nei, jeg vil ikke tenke på det. For meg. Men du vet hva som skjer når du har vært uheldig. Statistisk sett så vil du mest sannsynlig bli heldig. Ja. La oss se på den løkstetten. Hva det er det han har å jobbe med? Nei, det er... It's not much. Men jeg tror han. I mean... Mixtape var vel den minst lærde i Mahjong av de, hvis jeg husker riktig? Ja. Det som hadde minst spilletid? Mm-hmm. Eller var det Bkack? Nå ble jeg litt usikker. Kan vi få statpagen opp igjen? Ja. Liten statpage har vært nice. Kan streameren vår vise oss hva vi vil se. Gimmer? La oss se. I mellomtiden så har det skjedd veldig mye her, for jeg har dobbelt ena. Surrounder, 9 bambus. Either way, viktig å huske at foran og mixtape er i winner's side. Der, se her, ja. Ok. 6 måneder siden, Bkack. Ja, da var mixtape det som er. Det tror jeg på. Mixtape er fersk. Og han er i winnerside. Så det gir han en fordel, men det er foran også. Oi. Ja. Så Rez og Bkack er de som må jobbe hardest, men det gjør jo Bkack akkurat nå. Han er jo godt på vei. Ganske rolig game så langt. Ingen crazy plays. Ja, men du vet hva de sier. Det er stille før stormen. Ja. Ding, ding, ikke sant? Crazy. Ding, ding. Og vi ser at antall hjul bare øker og øker. Begynte med en, to. Ja, ja. Han skal rulle oss, kjøre over alle. Ja. Gutta kjører. Litt frampek til sjø, så kjører man. Mm. Og jeg bare ser på Bkack sin hånd, og jeg ser... Jeg ser en antydning til en sumo, ass. Og vi går tilbake til en, ok. En julesykkel.
Skal ikke ha noe med den enden. Nok en gang ingen som kjører himmelretning playet. Jeg lurer på om vi får sett det I løpet av turneringen. Oi. Sett foran bare stjeler manøveren til Mixtape. Bare ta, ja. Kopiere det han gjør, basically. Ja. Ingen pånn fra Bkack, og det viser at Bkack har ikke tenkt å pånne. Og... Foran derimot. Speaking of. Triple R. Triple R, baby. Random. Robin Cruz. Ny sjanse for pånn. Tror ikke han vil da den, ass. Nei. Ny sjanse. Nei. Åh, oh, det blendet av det skinne femmeren der, ass. Altså, ja, den er fin, ass. Ja, og nesten skru ned lysstyrken. Kanskje ta på et rødt filter på skjermen. Ja, shoutouts til Martin. Shoutouts. Speaking of, 5 hjul har vi 6 hjul. Hva har du, Resi? Hva har du? Ja. Ta det med ro. Men jeg sa vi ikke fikk se himmelretning play, men Rez sitter på en og en dobbelt V nå. Ikke bare det, men han sitter på 3 femmere. Det en av grunnen, så det ene litt mer rød enn de andre. Ja, hva det betyr. Den er fin. Den er glinsen, den. Ja. Hvert ekstra poeng, you know? Ja. Holographic. Holographic. Men Bkack, som jeg sa på starten, jeg føler han bygger på noe, og han har ikke spilt småplays, så jeg tror det det som skjer. Han går for the big one. Og her har vi en mulighet. Bli kvitt enden, da. Mm-hmm. Dobbelt to. Jeg tror Mixtape veldig sikker på hva han vil ha, for han nølte ikke en frame. Mm-hmm. Planlagt han bare kjørte. Han vet Buffet. Akkurat hva han vil ha. Mm-hmm. Åh, vi har flere skinne femmere. Det det sier man. For han bare stjeler manøveren til de andre spillere. Jeg tror Mixtape en brikke unna alt sumo. Jeg tror hvis han får en S, ja, så tar han det. Ja. Ja, du ser han tenker på noe. Han pønsker på noe. Åh. Men det ikke den han vil ha. Det ikke den han vil ha. Ja, der har vi femmerene vi snakket om. Åh, de skinner. De glinser. Oi, Bkack begynner, ja. Begynner å spille litt. Åh, vi har sett dette før. Oi, ny sjanse. Nå tenker han. Åh, han tenker. Nei, han går for heart of the cards, men han får det ikke. Løkstaten ikke der, ass. Rett og slett. Jeg lurer på hva Resi ser etter. Prøv bare å få ut de bambusene, ass. Jeg føler Rez, han har ikke så mye, ass. Nei, men han er nære. Jeg tror av alle her, Mixtape mest ticking time bomb nå. Han trenger det riktige kortet, og så det over. Men hvem coughing baby, etter den mening? Akkurat nå, så føler jeg at Rez coughing baby. Ja. Mixtape er bomba. Jeg enig. Jeg tror Mixtape bare sitter og grubler på et ting. Åh, gi meg det. Ja, gi meg det. Han bare vil ene, ha det. Ene muligheten, og jeg tar den. The one, the only. Ja. Faen, det en tett bambusjongel. Vi nærmer oss rad 4 her. Det så vidt plass til 4 rader. Bordet kommer til å knekke sammen. Det så mye vekt på midten av bordet her nå. Disse brikkene laget av titanium. Det ikke noe kødd. Åh, vi en brikke under å fullføre 3 grader. Det så close, dude. La det skje. Hold tilbake på chien. Hold tilbake. La det skje. En sang av Flimmer, en liten lite band i Gjøvik. Åh? Ja. Er det god? Spiller det? Ja, det kjempeflott. Flinke. Det bandet til broren til en av kompisene mine. Check them out! Ja. Flimmer uten E. Flimmer. Flimmer. La oss se. Og vi har en tett stekk med brikker. Vi sa Flimmer, ikke Gimmer. Oh, ja. Oi, han bytte ikke på 4. Han bare bygget på siden. Hva er dette for noe? Tok han tilbake.
Du. Nå føler jeg alle bare sitter og tenker, oi! Hva i alle dager? What? Tenpai? Det hadde en hånd. Brukte den ikke? Jeg har aldri sett dette i hele mitt liv. Jeg tror han fant opp en regel akkurat der og da, ja. Han vant ut med en timeout. Han timet det ut, dude. Det er skittende spill. Det er det som skjer når man når fjerde raden, vet du. Du kan ikke nå fjerde raden. Ja, det... Faen, vi snakket om speedstaten, hvor mye den har å si, men her ser vi kanskje det motsatte. Ser jeg jo! Se på det her. Åh! Det er brutalt. Og det bare snudde sånn. Ja. Så... Ja. Jeg er betatt av Bkack sitt spill. Fikk ikke førsteplassen. Ok, men så dere burde fått med dere Astrid. Så vant Bkack. Det er bracket reset. Ja, det er bracket reset. Og for at jeg ikke skal ta runder, så kjører vi, altså nå har dere merket at det var 8 runder, kanskje ikke. Ja, ja. Jeg har hatt en så lange runder nå, da. For at jeg ikke skal ta runder. Ja, ja. Sudden death. Så, ja, basically. Men så blir det enda en reset om restvinnet. Ja, fordi Rez må vinne 2 ganger, for han kom fra losers. Ja. De 3 andre har alle 1 seier i beltet. Stemme. Yes. Det er sykt. Så, vet du hva? Det jeg tror Mixtape gjorde, at han skjønte BRB. At dette setet, det var tapt. Rett og slett. Så han tenkte, vet du hva? Jeg sparer min mentale stamina til neste set. Jeg tror at vi kommer til å se Mixtape gjøre the big plays nå. Så da er det egentlig bare å gjøre oss klar til neste runde. Jeg har aldri sett en timeout før i dag. Jeg trodde ikke det var mulig. Jeg tror faktisk det ikke var mulig. Jeg tror faktisk timeout ble en mulighet akkurat der og da. Den som vant var Bkack, a.k.a. Sondre, a.k.a. Sonmoe. Veldig bra jobbet. Men ja. Og alle dere Mahjong-spillere i chat, dere kan jo... jeg ser Krov har lyst til å være med. Og vi i gang. Oi, oi, oi. Jeg ser på Twitch-chat i et sekund. Ok, jeg bare kommenterer til min kjære co-kommentator Jonas kommer. Og kommer tilbake. Da vi tilbake til 25 000 hver. Alt even. Og, ja, la oss se her da. La oss se hva gutta har å by på. Sånn må være en glinsende femmer, så jeg tror Bkack bare har ledelsen rett og slett utifra det. Vet, la oss se. Åh, never mind. Foran har 2 glinsende sjuere. Det er ikke noe kødd, ass. Dette er ledelsen, akkurat nå. Men hva i alle dager? Nå er det bare rolig spill. De discarder. Tenker sånn, jeg kan ikke tro jeg ble timeouta. Men sånn går det noen ganger. You know? En veldig rolig game. Jeg tror alle har nullt stilt. Alle tenker sånn, ok. Det som skjedde, det skjedde. Nå er det på tide å resette og ta seieren. Det er kanskje litt ekstra mentalt stress på Rez, som vet at han er et helt sett bak de andre. Men you know, that's the way the cookie crumbles. Han drev og kokte en liten stund, men nå er han rett og slett på bakfoten. Meanwhile, jeg tror Foran tenkte, faen oss, det settet var mitt. Han kunne avslutta det der og da. Og jeg tror at hvis noen andre enn Foran vinner den turneringen, så tror jeg Foran er den som går til å kjenne det verst. Han går til å kjenne at, jeg hadde det. Right. I'm back. Velkommen. Vi er i gang med nytt set. Og det desto mer Mahjong, desto bedre. Ja, det er det jeg alltid sier. Hver dag når jeg våkner opp. Åh, mantraen min faktisk.
Ok, vi I gang. Ja, vi I gang. Se hva vi på bordet. Ingen har gjort noen plays enda. Alle bare null stiller. Det ja. Nytt sett, nye muligheter. Mixtape endelig tilbake, som jeg tror han setter pris på. Mm-hmm. Han ble jo etterlatt litt I støvet, så nå, you know. Og jeg vet ikke, hva slags play tror du Mixtape kommer til å gå for? Jeg føler han må spille mer aggressivt. Ja. Han ble litt for komfortabel med at han kunne sette opp det han vil, når han var rett bak foran. Men nå må han få ting til å skje på egne terms, for deg. Hva ser jeg da? Jeg skal joine matchen her, så jeg kanskje kan se. Ja, han må bare watche. Ja. I'm watching. I'm J for Joe looking. J for Joe looking. Juking. Hva det? Sjekk den I måten her. Det meg med briller på, du. Plus 6. Langsynt som faen. Takk, William. Ja, men har du sett... Altså, det den imoten her, eller? Få se. Den beste imoten. Den fin. Faen, jeg lagde en ny imot I går. Sjekk den her. Yo! Jo. Det noe link på Shieldbreaker, og når han kommer tilbake til fatningen sin, så spoler jeg det frem og tilbake. Det veldig bra. He's jamming. Nesten like bra som podden til Rezi, som endelig bryter stillheten I dette første gamet. Damn, har du sett. Har du sett. Utifra det jeg ser at mixeren, han prøver å koke opp noe. Han har mye bambus. Ja. Lager en liten skog. Mhm. Jeg har hørt at når panda spiser bambus, så det utrolig lite næring, så de må spise vanvittig mye av det. Vi fikk akkurat vår første Det godt å se. Men kan Neste vi gang det blir ikke, så forbereder jeg vrengen. Ja, og ta en titt på Rezi. Det så mye likt her. La meg se på det perspektivet da. Om vi bare finner ut hvordan jeg gjør det. Hold da. Ok, jeg trykker på Rezi. Også kjent som Rezi. Så har jeg... Oi, det Herregud. Skal vi teste vibratoren I stemmen din, eller? Skal vi teste effekten, ekkoen, Wiimote-effekten? Du klar? Du klar? Hva skal jeg si? Jeg skal gi deg setupet. Ok. Okay, se for dere. Året 2008. Klokken langt forbi leggetid. Så sånn 9 om kvelden. Du sniker deg ut av senga. Krabbe bort til TV-en. Du skrur volymet på TV-en helt ned, så foreldrene ikke hører at du har våknet opp. Mm-hmm. Og du begynner å spille Super Smash Bros. Brawl. Ok? Ja. Du skal spille litt versus mot CPU-er, for det det du gjør. Mm-hmm. Og du velger jo så klart din favorittkarakter, Captain Falcon. Og du tenker, han hype. Men han litt høy, så det derfor jeg skrudd ned lyden. Men? Problemet at du har ikke tenkt at det forskjellige lydkilder når man spiller på en Wii. Så du tar cursoren, går over Captain Falcon, og du trykker på han, og annonsøren sier Captain Falcon! Og Wiimoten bare lager den lyden, og foreldrene dine hører at du begynner å spille, og de kommer opp på rommet ditt, og de bare, hva faen det du driver med, jævla drittunge? Så tar de Wii-en din. Vi har alle vært der. Vi har vært der, ja. Herregud. Få tilbake Wiimote-lyder. Jeg savner det, du. Jeg hadde en kompis, som han var veldig lett skremt. Oi! Jeg skulle til å si det. Det noe stort, her. Enda en timeout! Nei! Det har vært 2 timeouts I historien til Mahjong noensinne, og vi har fått de 2 ganger på rad. Og nok en gang det Bkack som får det. Herregud. Har han bare funnet loophole? Ja, bare... Jeg tror alle rett og slett tenkte for stort. Alle ville ha noe big. Og ingen fikk det. Fordi alle sammen spilte safe. Rett og slett. Det sånn som skjer. Ja. Det sånn som skjer.
Men som jeg skulle si da, for å fortsette historien nå som vi har en rolig start igjen. Ja. Og den kompis som var litt lettskremt da. Oh. Veldig lettskremt. Mm-hmm. Og vi så jo muligheten da. Vi hadde jo ofte overnattinger hos en kompis hvor vi spilte diverse spill. Blant annet Brawl, Mario Kart, Mario Party, Battlefield, all the good packages. Åh, ja visst. Og det vi elsket å gjøre er at når vi valgte en karakter i Smash eller i Mario Party, så satte vi Wiimoten til øret hans. Nei, det er sykt. Og det var veldig artig, men det som hadde best effekt var i Mario Party. Hver gang det er din tur i Mario Party 8, mm-hmm. så lager karakteren din en lyd. Og hvis du hadde Boo eller Dry Bones, så lagde de en sånn skikkelig ekkel lyd, som Boo var sånn... Jeg hørte ingenting til mikrofonen din død. Ja, det er jo. Og Dry Bones bare lagde sånn kakkelyd, sånn... Ja, sånn når du bygger Lego. Ja. Ja, sånn lyd. Og de lydene likte han ikke. Så hver gang... Vi valgte alltid Boo og Dry Bones, og satt alltid Wiimoten til øret hans, og han skvatt høylytt hver gang. Det var dritmorsomt. Og det tar meg tilbake til i fjor. Når, jeg tror det var på Trøndelag, Martin, blant annet, overnattet der. Jeg tror også Lys var med. Og da spilte vi Pokémon Battle Revolution. Oh. Og vi spilte en sånn veldig lang cup, så det var veldig mange games etter games etter games. Og hver gang før et game startet, kommer det en fanfare. Og Martin ble holdt på å bli gal, du. Han bare vridde seg i sengen og tok puten inn til ørene. Han taklet ikke. Så han likte ikke den lyden. Det er litt svakhet da, Martin. Ja, han spilte ikke, men han hørte på Pokémon Battle Revolution. Ja, men tenk å klage på at du må høre på Pokémon-musikk. Pluss PBR-musikk er jo veldig basert. Ja. Kanskje beste spillmusikken ever. Damn. Det er litt av en claim. Ja, er det egentlig det? Ja, det er pretty good. Men akkurat den fanfaren, den får litt mer, hvem enn den som lagde den, får litt mer royalties enn resten av låtene. Foran kjører en liten pond, men jeg har bare rett oppmerksomheten mot Rezruel. Ja, jeg ser. Det er veldig mange hjul! Du har rett. Jævlig mange. Se på de. Ja. Han mangler bare en treer og en nier, så har han alle hjulene. Alle hjulene. Vi har ikke sett noen ha alle hjulene til noe. Oi, pondsjanse. Ja, han gjør det, han gjør det. Han hadde så mange hjul. Han hadde hjul. Hvorfor ikke bruke det? Ikke sant? Det er ikke så vanlig å ha tre hjul. Det er ikke påske enda, og jula varer frem til påske. Så, you know. Ja. We're still in season. Ja, det var en god jul. Det var en god jul. La oss se. Han har mange flere, da. Men han blir kitt i liksom de single hjulene først. Han har jo 1, 2, 3 på de andre tegnene, så jeg tror alt Rez trenger nå er en treer. Og... Vi har en pawn. Vi har en pawn. I'm gonna pawn! Han svarer. Se på de hjulene her. Se på de hjulene her. Det er flere enn deg. Han har så mange hjul. Det er faen helt sykt. Han får hjuling. Se på det. Ja. Jeg tror han kommer til å legge ut noen flere hjul. Hvis han bare får... nei, jeg får ikke flere. Jeg får hjul, ass. Fy faen. Ja, visst. Hjul. Interessant at han blir kvitt 1-eren, 2-eren, 3-eren og 4-eren. Well. Nå ponnes det av alle sammen. Alle ponner. Ja. Det skjønner at det må man gjøre. Og vi har kan. Vi har kan. Se på de som, fire stykk. Bkack er liksom, han er kan-mesteren. Det er han som kan gjøre det. Ok. Og vi har en bit. Den kommer sikkert ut veldig snart. Ja. Ja. Der har vi den hvite, ja. Kommer. I Twitch-chat så blir det spurt om vi kan få litt live Pokémon Battle Revolution-musikk av deg. Nå må jeg tenke litt. Jeg føler at jeg vil liksom ikke... leve opp til kunsten sitt potensiale. Ja. Og
prøve å etterligne noe som er perfekt. Men jeg skal se hva jeg kan få til. Men jeg vil bare påpeke at det har hatt en ganske høy pace denne runden også. Og Bkack begynner å nærme seg. Rad 4. Så, you know. Det er ikke noe kød der også. Vi har bare hjul i hånden til Ressi. Ja, det... Her kjører vi. Han ruller, ass. Jeg tror han bare venter på en 7'er eller en 2'er. Og nå tenker Foran. Han tar playet. Mixtape. Og Bkack. Oi, kan! Han kaner! Oi, oi, oi! Å, det er sjeldent hvis jeg dobbelt kan. Ja. Men nå er vi veldig nære en timeout. Der har vi det. Sumo! Du, hva er det som skjer? Hva er alle lager? Boom! Hva er alle lager? Herregud! Å, fy faen. Hva har vi her? Mangan. Ok. To dore. Med fire. Mangan er alltid bedre. Mangan er alltid... 12,000! Jeg kan ikke tro det. Det er så mye poeng. Det er faktisk 1,2 til 10,000. Jeg kan bare ikke tro at Bkack var liksom det svakeste leddet så lenge. Og så med en gang han startet, så har han ikke sluttet. Det er helt vilt. Det er helt vilt. Kan starte med hjulet? Han har mulighet til å kie. Går han for det, eller skal han begynne å bygge? Ja, han går for det. Han er lei. Han er lei av å bygge. Nå skal vi bare spille. Ja, vi tar den. Vi tar den. En liten... Åh, Scrappy. Scrappy set nå. Vi har allerede 3 plays. Ok. Oi, oi, oi! Det kjøres. Det kjøres. Okay. Det er ganske greit. Rez sitter på 2-3. Han har lyst på the big one. Himmelretninger er ikke populært, ass. Å, vi er på han. Triple E. Okay. East. Oi. Oh, hei. Gi de bambusene til meg. Nam. Har du spist bambus før? Det er veldig hardt. Ikke så mye som jeg bør det. Har du? Ja, det er veldig hardt. Ja, rått liksom. Koker du det? Ja, du får det ofte i noe kokt greier. Jeg husker ikke detaljene. Du må ha vært i Japan da. Det var i Japan også. Ja, noe kokt. Det er liksom, det smaker jo litt som du forventer et tre eller en plante å smake. Ja, det bør jeg vite alt om. Ja. Jeg kan jo spise vegansk pizza for peppers. Skulle ønske jeg hadde foran til å anmelde han. Jeg tror han ville likt han. Vet du hva? Hvis du spør han etterpå, kanskje han gjør det? Ja. Det er jo den nye pizzapasta fra restaurantet. Og jeg har hørt om den. Jeg har lyst til å prøve den. Jeg bare husker den der kakepizzaen, den sjokoladepizzaen. Ja, det var Øtker, tror jeg. Det er ikke noe for meg. Ja, det blir liksom noe annet. Ja. Kan man kalle det pizza? Er det kake? Ja, det er mer kake, vil jeg si. Ja, jeg vil si det. Du har brødbakst på bunnen, mm-hmm. Og så har du sjokolade oppe, og så setter du det i ovnen. Mm-hmm. Er ikke det en kake, så vet ikke jeg. Ja, du sier noe der. Men, det var en pizza-seksjon på Nalo-senteret, på Coop. Så jeg vet ikke hva jeg skal si. Er en pølse en sandwich? Har du sett pølseformen til Endre? Pølseformen til Endre? Ja, pølseteoreme. Ja. Det er en formel som kalkulerte optimal. Ja. Den kan du. Jeg er jo en av de supporterne av mikrobølgepølser. Mikrobølge. Det var ikke bare det, men han... Ja, han hadde en formel for det. Det var formel, liksom. Det var noe ukjent. Jeg personlig så setter jeg ikke... noe annet enn pølsene i mikrobølgeovnen. Endre putter også brød inn i. Men ja, det er fordi jeg bor på innlandet. Ja. Og der har vi noe som kalles Gjøvik-lumpe.
Ja, du bruker, og det enda bedre enn brød. Det bedre enn brød. Det bare Gjøvik? Ikke bare Gjøvik, men generelt på innlandet. Jeg har hørt rykter om at du kunne finne det på Halden. Jeg ikke helt sikker. Gjøvik på Halden. Du kan finne det litt rundt omkring. Oi, oi, oi! Lyn, lynerslag. Dette et traktor fra starten av forrige settet. Bare lynerslag foran sitt. Hvor mange poeng er det? Nei, rolig 2000. Ja, ta fra Rez da. Ta fra den minste trusselen. Ok. Det er safer da, men fortsett. Ja, men jeg vil si at Bkack the big top dog akkurat nå, og det kanskje han som bør jekkes ned litt. Han sitter jo på 40.000. Jeg har følt den oppskriften. Hvem lot han koke? Ja, det det jeg også lurer på oss. Åh, fuglen ute. Runde 1. Ja, det... Fuglen må ut. Ja. Ikke ta han. Som Jarlot. Hands off. You know? Ja. Åh, dobbelt V-ne. Ut og kjøre. Resi. Er dobbelt V? Kommer han ut også? Nei. Ron Richie Mahjong Norway er forresten en server, ser jeg nå. De... ser jeg at en resident mikrobølgeovn-pulse-hater i Twitch-chat. Du har bare ikke sett lyset. Det to typer mennesker, de som har prøvd det, og de som ikke liker det. You know? Null oppvask. Efficient. Quick. Delicious. Se på han. Se på han. White pieces. Og? Vi tar den. Gi den til meg. Rez allerede veldig lite igjen i hånda. Men det er masse hjul da. Ja. Ja, han kjører. Han hadde vel samme strategi i sted også. Han fikk ikke helt kjørt det da, fordi foran bare, you know, satt ned hammeren. Thor med hammeren. Bkack har faktisk to glins. Så det er ikke kødd. Oi. Går den for en ski? Eller skal han bygge? Han tenker. Nei, spiller det safe? Eller spiller kanskje ikke safe? Spiller det, hva skal vi si? Spiller effektivt. Han vil si østhjørnet. Skal ikke gå for en usel liten chi. Han skal gå for en big sumo. Å, vi har et hjul på bordet. Resset er allerede klar. Bare gi han muligheten. Gi han det. Han tenker. Ja, gjør han egentlig det? Tenker jeg. Det han ville ha? Jeg har tenkt! Ja, han vil ha mer. Han vil ha 9 hjul. Hvor mange pølser spiser du i ukene, Gerstid? I uka? Jeg spiser vanligvis 2-3 om dagen. Ja. Så det blir en del. Er det nok? Nei. Nei. Det kan aldri være nok pølser. Kanskje det blir litt mer på søndag, for da skal jeg være ute og se på folk gå på ski. Og da er det litt pølsestemning. Ta med meg litt quick lunch også. Det er lenge siden jeg spiser pølser, altså. Damn. Finns det noen vegetarpølser? Ja, det er jeg glad i agurk og gulrot. Det er godt det. Ja, men agurk, det er liksom ikke det samme. Hvis du tvinner de sammen, så kan du sikkert få det med spagetti også. Ja! Flett sammen noen spagettier. Det heter faktisk... Eller spagettinier, er det det? Kanskje det heter. Men spagetto, det er entall for spagetti, right? Jeg tror det. Har vi noen italienere i chatten som kan oppklare? Ja, kan vi pushe streamen til italienske scenen? Mahjong-scenen? Spaghetto. Pass på figuren. Hva figur? Den fysiske figuren. Miku-figur? Nei, det... Ikke søle som pølsefett på Miku-figuren?
Ja, det er Long Daddy Green, men han ikke her, tror jeg. Nei, ok. Isak, hvis du har i chatten, post en Miku emote, jeg vedder på at du har en. Ja, ja, jeg visst har han det. Richie Mahjong, Norway server. Hva betyr Richie? Hva representerer Richie for deg, Arsted? Det representerer Lionel Richie. Ja. Ja, det stemmer det. Oh, speaking of. Chi. Jeg savner Chi, ass. Me too. Få han tilbake. Joakim, hvor er du? Chi. I miss him so much. Hvor mange nier var det egentlig? 7? 9-er. 9? Speaking of, se på det. Ja, 9 hjul i hånden til resten. Få de ut. Nei, Ress har jo bare en 3-er. Hæ? Hva er det du ser på? Han har altså 9 hjul. Eller kanskje ikke... Jo. Nei, det er Bkack som har 9 hjul. Ser jeg feil? Åja, jeg så på bordet. Det øyeblikket når hånden din er så liten at du tror at det du har lagt ned på siden er hånden. Ja, det stemmer. Ja. Det er litt... Ja, jeg tror vi lukter vanlig. På en tema til her. Men kan du se på all bambusen Mixtape sitter på? Han er jo redd pandan, altså. Ja, man må spise mye bambus som panda, har jeg hørt. For det er veldig lite næring i det. Så man bare spiser hele tiden. Det kan bli en timeout. Og... Hvis du klarer å avslutte før Rezin tur nå. Ja. Du kommer ikke gjennom en skogen med bambus for et defense. Fy faen, altså. Ugjennomtrengelig. Oh. Hold on. Ute er det blå? Hold on. Kanskje de merker at timeouten er rett rundt hjørnet. Vent, hæ? Du kan sette den der? Det er ikke timeout enda. Kan du sette den der? Tydeligvis. Ok. Er det lov? Ja, men Rez, som vi sa, har jo laget dette spillet. Han kan reglene. Ja. Dette spesifikke regler kun han vet. Han har lest de fotnotene som ingen har. Ja. Liksom i sjakk når du tar sånn rokade. Han visste det. Han visste det, vet du. Mm-hmm. Han har vært der før. De andre var ikke klare for dette playet. Ja, rolig 3K. Give it to me. Det er litt, men er det nok når Bkack sitter på så mye? Vi trenger en sumo. En powerful Richie. Han er for sterk. Bcracked. Bcracked. Jeg kom på en Battle Revolution-sang som er veldig kul. Jeg kan spille den hvis det er det som vil ha den. Er det ikke mer lyd, da? Jeg kan kjøre gitaren min gjennom mikrofonen. Ja, få høre. Det er riktig. La oss høre. Nå blir det et lite musikalsk innslag. Ja. Ta Song Request etterpå. Vi får se. La meg se hva patch jeg har. Battle Revolution. Ja. Det er en boss i Battle Revolution som heter Mysterial. Veldig kul theme. Jeg tror han går i C-moll. Men han går også i C-dur. Bytter litt frem og tilbake, skjønner du. Jeg tror det begynner noe sånn her. La meg finne plekk der. Kan du høre? Ja. Ja, det hører ikke. Jeg tror jeg er med der, altså. Det blir for mye av det gode. Jeg blir så revet med når jeg hører Battle Revolution-musikk, ass. Du sa at virkelig stemningen for dette intense setet som foregår akkurat nå. Ja, det er basically samme gåsud jeg hadde når jeg spilte mot Mysterial back in the day. Mm. Holy shit, for et lag. Jeg tror det er det legendariske Pokémon også. Sjelten du ser det, er et... jeg har lyst til å kalle det et mainline-spill, men det er jo ikke det. I et Pokémon-spill. Åh, jeg liker emotesene i chatten. Oi! Okay. Få det på, Res. Så basically, siden Bkack har så stort poengforsprang, så går både Foran og Mixtape for noe big. De må gå for noe big. Men hvis jeg hadde vært Bkack, så hadde jeg bare prøvd å avslutte nå. Se, han gjør det. Han bare går for små place. Han prøver bare å avslutte nå, før de andre rekker å ta noe big for å snu bordet. Prøver han å rushe det, må han tro. Ja, jeg tror det også. Jeg tror faktisk det.
Oh, hold on. Hvor går den andre delen? Hold on. Det er så kult, Refas. Det er så god stemning. Fun fact, det er en side som heter ultimateguitar.com. Mm. Der man laster opp, holdt på å si, oppskrifter, speaking of. Nei, never mind. Jeg tror det var noe større som blir kokt her. Der man kan laster opp tablatur, oppskrifter basically på hvordan du kan spille sanger på nettet. Og noe av det første jeg la ut var faktisk Mysterial Theme back in the day. Ja, bro. Nå er bare en igjen. Bro, du trenger ikke fortelle oss dette. Vi vet dette. Get out of here. Vi er ekspertene. Fordi sånn du kan se, han har jo så mye bra. Se på all bambusen, dude. Han har niere, han har bambus. La meg ta enda en titt på den hånden. Ja, mer trenger han. By the way, jeg vet ikke om du innså det her. Jeg innså det akkurat nå, etter å ha sett på Twitch-chatten. Ja. Du kan se på alle hendene til folk samtidig. Ja. Det er litt lettere enn... Det visste ikke jeg før nå, så jeg har dritt å bytte perspektiv hele tiden. Ja. Her må du kjenne noe klatsj. Men det er litt autentisk også, da. Da kan du komme litt inn i sinnet i de du ser på. Oi, sumo! Åh, bro! Han går for det. Du, det han kommer til å gjøre... Det er kanskje klatsj til sumo. Ja, se, han tånter. Jeg visste jeg kålet det. Jeg kålet det. Han kan gå og tånte. Da har vi det. Og det er over. Det er over. Bkack har det. Han er... Norges beste, nei, verdens beste Mahjong-spiller. Det er sykt. 8000. Han også. Mangan er alltid bedre. Han leser baklengs. Han leser det. Han er to steg foran. Vi går fra høyre til venstre her. Jesus Christ. Han er spinnvill. Bryter dramatisk spenning. Og allerede, det er man rekker ikke engang å slappe av før intervjuet kommer. Ja, ja. Få han inn. Intervju. Ok. Vi har masse spørsmål. Ok, jeg drar han inn nå. Hvordan greier han dette? Oi, jeg dro inn feil! Kom deg ut, du er taperen! Nei, let him speak. Hva synes du? Ok, det er en riktig person denne gangen. Jo, hallo. Gratulerer med å vinne Norges store Mahjong-turnering. Nei, verdens største Mahjong-turnering. For en performance. Oh my god, ja. Tusen takk. Det var et syk hjem, ass. Det er helt fantastisk. Jeg har aldri sett så mange tumor i hele mitt liv. Ja, det var back-to-back. Så jeg må bare begynne dette intervjuet med å spørre. Hvordan var det å være bottom bitch dog på starten, og så bare snu det halvveis inn? Eller, altså... Det er sånn jeg spiller. Jeg vet ikke om du så min forrige match. Det er jo nøyaktig det samme. Ja, du bare... Du bygger. Du går for det, enten det funker eller ikke. Altså, må gå for gamble. Ja, det er faktisk heart of the champion akkurat der. Men blir ikke sånn... Du begynner ikke å spille safe bare fordi du ligger bak. Du tenker, nei, nå skal det sumos. Ja. Men vi har spørsmål som jeg og Astrid har lurt på veldig, som kommentatorer. Og det ja, okay. Er, hva gjør den fuglen for noe? Hva er den? Fuglen? Ja, den. Mener du en av bambus? Ja. Ja, hva er greia med den? Hvorfor er det en fugl? Det er en fugl. Det er bare bambus. Den første. Den første bambusen, ja. Ja, det er... Ja, men jeg ser den. Ja, det er veldig viktig å vite. Fint at vi... Ja, da vet vi det. Jeg skjønner fort hvordan man kan blande denne med alle disse tølsene. Ja. Ja, men det er bra info. Så når du gikk inn her, du kom jo fra Losers og måtte vinne to ganger. Yes. Hva gjorde det med mentaliteten og spillestilen? Ja, det gjorde jo at måtte gå for litt mer intense place for å... Og som spectator satt vi pris på det. Og det tror jeg alle i Twitch-chat også gjorde. Ja, vi poppet av. Vi har poppet av så mye, du. Og ofte, nesten hver gang, har du vært involvert. Det er crazy, du. Det er rett og slett sånn, du liker å ponne litt, og chie litt, og så bare gå for the big one, når du får det du trenger. Ja, det er ikke nødvendig å reache hvis du bare har nok poeng i hånden din, ass. Ja. Men var det noe du prøvde å gjøre som du ikke fikk til, som ergret deg?
Det var jo den ene hånden mot slutten da, der jeg skiftet weighten min. Og så ble Tyler trengt til discarded turen etter. Uff da, det suger. Jeg hater når det skjer med meg. Ja, det... Ja, vi tenkte på det samme. Ja. Det helt jævlig, ass. Damn. Og dette jo sånn... Du jo verdens beste spiller nå. Hvordan føles det? Nei, det helt fantastisk, ass. Det helt sykt, ass. du free agent i Mahjong? Free agent? Ja, du på utkikk etter sponsor? I Mahjong? Ja, jeg har ikke blitt tilbudt noen sponsorship, så jeg free agent for noe, i hvert fall. Ja, vi har 19 serier som ser på det. Nå forventer jeg at ordet spres seg. Inkludert en person veldig høyt oppe i rangstigen på Hyperion. Ja. Oi. En dude, Vettle. Her har vi en. En kandidat. Kandidat. Bare hit him up in his DMs. Kan vi få en Twitch-at inn her? Eller det Sonmo? Hva Twitch? Det blir... Nei, Twitter-atten, sorry. Ja, litt Twitter blir Sonmo, ja. Det Sonmo 1, 2, 4? Jeg vet du har en del. Jeg vet du har veldig mange. Jeg tror det blir den første, hvis det skal bli noen. Så bare Sonmo, rett og slett. Yes. Ja, der har vi det. Der kan dere følge verdens beste Mahjong-spiller. Og det det første jeg skal gjøre, altså. Ja. Du har fortjent dette her. Det var ikke skillful play, if I do say so myself. Ja. Veldig... Ja, men det er rått å se. Pushe grensene for hva som er mulig i Mahjong. Og sånn, statsen din sier at dette gjenspeiles jo kanskje i det vi så, da. Mm-hmm. Du har lav defense og lav speed, men veldig høy attack og luck. Yes. Og det så vi jo. Ja. Det ser vi jo! Fordi vi så en litt lav speed og defense på starten, du sleit litt, og så bare fikk du det du trengte og bare gikk på offensiven. Så det er det jeg sier, liksom. Hvis du bare trekker inn det du trenger, så er ikke det så mye mer du trenger å gjøre, egentlig. Men hva synes du om at plutselig i en liten periode så ble det en del timeouts? Mm-hmm. For det hadde vi ikke sett noensinne i Mahjongs historie. Og så plutselig kom det to på rad. Hva var greia? Ja, det var det som Rez bare fant på der og da. Det blir jo litt sånn når folk ligger nede at de prøver å bygge større hender for å komme tilbake. Ja. Mm-hmm. Og da, de tar naturligvis litt lengre tid å bygge, og da går det til timeout, liksom. Ja. Men du var aldri bekymret. Du bare gikk for gameplanen du alltid hadde. Og ja, det er veldig respektabelt. Det er champion mentality. Og det er det vi liker å se på toppnivå. Mm-hmm. Du er oppe med the greats. You know? Yes. MK Leo. Justin Wong. Bkack. The big ones. Jeg synes vi bør få på en Mahjong champion-rolle i AMQ-serveren. Ja, ja. Absolutt. Absolutt. Hva farge blir det, man tror? Hva farge vil du ha, Bkack? Oi. På rollen din. Jeg er en rød enjoyer, if I do say so myself. Okay. Get on it, Endre. Han er på jobben. Ja. Så, ok, så MM77, en Twitch-bruker som noen her kanskje har hørt om, stiller spørsmålet. Fikk noen Jakuman? Nei. Altså, jeg og Jonas vet det, men forklar hvorfor det ikke ble det. Nei, folk har lyst til å vinne, så de dessverre går ikke for de baserte store poenghåndene som tar veldig lang tid å bygge, dessverre. Mm. Det er litt kjipt, men noen ganger så, det er jo det du må forvente i turnering på toppnivå. No, Jaku. Hva betyr egentlig Bkack, spør Koji, understrek SSB? Det er Black skrevet feil. Ja. Rett og slett. Simple as. Bkack is back. Ja, og da, altså bare siste er at jeg ser at dine plasseringer er jo ganske kule. Første, fjerde, første. Bare det gjenspeiler spillestilen din litt. All or nothing. Du bare går for det. Funker det, så funker det. Hvis det ikke funker, så funker det ikke. Ja, funker mesteparten av tiden.
Og ditt yrke som gambler, paid fucking off, dude. Ja, det nok det som har hjulpet meg mest. Ja. Så det... Det egentlig alt det vi har å si. Jeg vet ikke om du har noe, Jonas? Nei, jeg fortsatt målløs etter vilturnering. Men, kan jeg bare alt, igjen si gratulerer. Ja. Det var fenomenalt. Tusen takk. Så, da takker vi for god underholdning, og så sier vi lykke til videre i Mahjong-karrieren din. Ja, lykke til. Yes. Turneringa. Ja. Har vi noen closing thoughts av noen? Enten streameren, kommentatorene, kanskje til og med Smash Norge styreleder, Missfire Martin Nilsen. Ja. Martin, Missfire Martin Nilsen. Nilsen. Jeg må bare legge til at dere har gjort en fantastisk jobb som kommentatorer. Det har vært hype hele veien gjennom turneringa. Ja. Det kommer jo litt med yrket som Mahjong-kommentatorer som vi er. Ikke sant? Ja. Ikke sant? Dere har mye erfaring, og det hører vi veldig godt. Ja. Hører vi jo. Det hører vi jo. Det hører jeg jo. Så. Ja, veldig bra. Jo, takk til alle som tunet inn. Mm-hmm. Kan jeg få en kul emote av alle som hører på i Twitch-chat akkurat nå? Jeg kan starte med min. Det min favoritt. Post deres favoritt imot. Jeg kjører på videre med min. Bing. Man må ha 7TV bing, bing, for å se min favoritt imot, men det selvfølgelig Joel. Den fin. Se på den. Ja, en spinner. Den snurrer rundt. Ja, den snurrer. Let him Joel. Det altså er dypt i meme-metaen her. Jeg liker det. Colcat Classic. Se her. Det er fint. Ja, men da tror vi kan si takk for oss. Ja. Bra levert. Veldig bra opplevelse. Bra sesh, som vi sier på godt norsk. Bra sesh. Så preikas vi.